skjer, people? Hva skjer? Håper dere ser fram mot en stream i dag. Noe er problematisk her. Jeg ser at det lagger litt. Så hvis vi tar og refresher, så tror jeg det er en god plan. Ta refresh nå, så begynner vi igjen. Helle! Nå er vi klare, vet du. Nå er vi klare. Jeg håper dere er jettegira på en stream. I dag skal vi prøve ut de nye våpene. Thermal Scope, ta prøvd det litt. Jeg er ikke så alt for imponert enda, men kanskje dere har noen tips dere kan gi til meg. Vi kan lande på fotballbanen, må lære meg den å kjenne. Og ellers så skal vi egentlig bare chille. Vi skal ikke ha sånn super tryhard, men jeg har fremdeles kill count og hvor mange victory vi har fått på siden. Så ja, vi kommer egentlig bare til å trykke med en gang. Trykk nå hvis dere ønsker å stream snipe meg. 3, 2, 1, gå! Jeg kan ikke trykke helt enda, for jeg må trykke når dere trykker. Og det er cirka 5 sekunder til. 3, 2, 1, der. Hvem heier du på VM? Jeg heier på Argentina, Philip. Ellers så kan jeg ta en liten hei-runde. Hei Jenny, hei Sindre, hei Ben Place, hei Martin, hei Marius, hei Emil, hei Lars, hei Terje, og hei Bestemor Place, hei Simon Brox, hei Erling, alle sammen, hei. Nå har jeg trua på at dette blir en god stream. Jeg føler at det er lenge siden. Men i dag så kjenner jeg at et par testgames, og i dag føler jeg at vi er der, at vi er der vi skal være. Så ja, jeg er gira. Jeg er jättetaggad, som de sier på svenska. I morgen vet jeg ikke helt hvilken video det kommer, men det kommer en video. Må komme inn i rytmen igjen, vært litt utenfor på rytma, så nå er vi back in it i hvert fall. Og på fotballtrening, det er jeg rimelig klar over at mange skal ha. Avhengig av hvordan det går i dag, så kommer vi til å legge streamen. Så det er ikke noe 100% garanti, men sannsynligvis blir det lagt ut. Bam! Her har vi det, vet du. Null kills, null victory royales. That's how life goes. Tar ned den, og så er vi i gang. Jeg bare hopper rett inn i det, ja. Skal vi se. Vi kan ta en liten start i Fatal, da har vi den. Så som dere ser, så er Battlebusten oppgradert også. Se, det er lys og sånt som kommer inn på siden. Ikke gærlig, ikke gærlig. Bruker du Builder Pro? Det stemmer. Jeg bruker Builder Pro. Og nå til alle som er her inne, jeg får ikke sett alle kommentarer som er i chatten, for det går litt fort i tider. Men jeg skal prøve så godt jeg kan. I will try my best to succeed. Tactical nuke incoming! Hva i? Hei. Hei til deg også. Hvem i alle dager er du? Herregud. Vi starter oppriktig er feil å bruke deg, Sande Kjerp da. Wow, vi starter med en freaking snuk. Ok, greit. Jeg må bare se den. Wow, nå ble jeg helt syk av ut med en gang. Er du syk i hodet ditt? Hvem er det som donerte det greiene der? 300 sp... 2000, din... Kan jeg få noe hype for Thoresen right here, right now? 300 spenn! Vi er så vidt by, Thoresen! Thoresen, det var litt feil. Er du gal? Er du gal, Thoresen? Vet du hvor mye spenn du har brukt på meg? Nei, vet du hva? Det er så useriøse mengder. Thoresen, ditt gale menneske, er du klar over det? Jeg har ikke haglet, det er bad. Nei, 300 kroner, alle... Nei! Jeg har ikke rekt å bli varm i trøya engang. Jeg må finne en hagle. Kom ut da. Kom ut da. Ok. Helle! Hei! Så dere det? Helt ærlig? Jeg traff der! Han sto her! Hvorfor treffer jeg henne ikke der? Useriøst spill. Thoresen, jeg kommer ikke over deg. Hei, mitt vakre menneske. Hvordan har du det, Thoresen? Syke, syke gærning, ass. Herregud. Tenk å starte streamen og sånt. You crazy banana boy. Ja, da får vi satse på at vi kan vinne den, og da skal jeg dedikere den til deg, Thoresen. Har du fått en ny våpen enda? Jeg har prøvd det, ja, men jeg har ikke fått helt sveisen på det.
Jeg så at det var en dude bak der. Kobe! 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 Sånn. En av de treffer. Garra. 100%. Nei. Nå er mye å bygge med, da. Wow. Ok, hvor er du? Er du oppe i skogen? Jeg ser kista, jeg er ikke blind. Er du her, eller? Jeg så han duden. Jeg må bare prøve å finne den. Fordi ingen av de var hitmark heller. What? Hvor ble det han? Kan du spille sniper versus, nei, sniper shootout V3? Ja, det kan jeg prøve å få til. Jeg har lyst til å prøve ulike modes. Den streamen her. Jeg synes jeg har hørt noe. Oi. Ok, det er en dude der inne. Hva er det for lyd? Hvor er den? Hallo? Han bare stakk han. Dere så den personen dere også? Let's push him. Hvem blir toppscorer i VM? Jeg har satt pengene mine på enten Lukaku, Griezmann eller Messi, ass. Halla, bro. Er det en liten John Wickie-boy? Ja da, det var det. Æsj! Hvor mye har jeg bygget med nå? Jeg er snart ferdig. Ja. Nei, jeg må reloade! Ah! Åh, shit, det var nesten. Det var veldig nesten. Oh my god, jeg måtte reloade. Åh, ja, det gikk fint. Ordner seg for snille gutter. Hvorfor er det pokal og dødningshode i høyre hjørne? Det er fordi det er totalt kills. Oh, halla. Og var det noen bandasje der egentlig? Totale mengder kills og totale mengder med victory royales. Jeg tror jeg er litt død her, altså. Der er den. Hva skjer? Helt ærlig, dere... Hvem blir den mest skårende spilleren i VM, og hvem får flest gule kort? Den mest skårende... Wow, jeg er litt i tvil, faktisk. Den mest skårende... Muligens Messi. Bam. Oh, man! Nå var det mye som skjedde her. To sek, jeg må sette meg ned. Jeg må ta det helt med ro. To sek. Takk til alle som donerer. Dere er syke mennesker. Jeg blir gæren her nå. Ok, greit. Gi pappa Dulle litt tid til å komme seg. Sånn, bak her er fint. Hvem er det som donerer som noen gærninger, helt ærlig? Dere trenger ikke, dere er... 150 kroner fra Håkon, kan vi få hype på Håkon, eller? Hvem blir den mest skårende spilleren i VM? Jeg tror det er Messi. Men igjen, satt penger på Lukaku og Griezmann. Og hvem får flest gule kort? Sergio Ramos. Wow, gale er dere. Wow, det var utaktisk. Stormen har jeg ikke tenkt litt på engang. Da får vi bare løpe litt, hvor lenge skal vi? Oh my god, oh my god, oh my god, vi er så døde. Tror dere vi klarer det her? Jeg har ikke en dritt sånn... Æsj! Jeg kan kjøre noen challenger etterpå, ja. Det er ikke noen bandasjer i nærheten her, heller. Åh, man. Sånn. Fikk vi litt i hvert fall. Vi må forbi Salty. Sorry, men du er død. Nei, det tror jeg ikke. Det er håp. Men den tar vel kanskje 2 ticks. Da er jeg død.
Skal vi se, er det to tiks nå? Fremdeles en. Har ikke gått inn helt ennå. Nå er vi kanskje døde. Nei, det er en tikk. Nei, det her klarer vi jo. Det her klarer vi. Uff. Tusen takk til både Håkon og Toresen. Gærne mennesker, ass. Herregud. Starter streamen med to nukes. You guys are crazy, motherfuckers. Crazy. Tenk at dere ville at jeg skulle live på det her. Nå som jeg tenker meg, så kan det hende at jeg kommer ut med veldig lite liv, da. Men det får bare gå. Så får vi satse på å overleve deretter. Oh, man. Du er død. Jeg er ikke død, Theodor. Se på det her, Theodor. Se her nå. Det går så fint, Atte. Mister bare litt liv, men det er greit. Bam. Helle. Så blir det skutt når vi kommer ut. Det hadde vært deilig, det. Jeg må finne noen meds med en eneste gang. Ok, der har vi noen epler. Oh, jeg tror vi bare går rett bort hit, ja. Jeg synes jeg så et medkit, faktisk. Oh, hunting rifle, baby, my baby. Den er min. Ja da, oi. Der, ja, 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 se, det er medkit her. Plukk opp den da, sånn. Nei! Vet du hva? Vet du hva? Jeg vil bare ha oppmerksomhet. Mats, du skal få oppmerksomhet, din syke! Hva er... Mennesker, helt ærlig, jeg fortjener ikke de pengene deres. Jeg bare sitter og spiller. Dere er gale. Det er jo ikke mulig, faktisk. Herregud. Helt ærlig! Nei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg nå. You guys are motherfucking crazy. Tusen takk, men igjen, jeg mener selv at jeg ikke har hjulpet å fortjene denne greia der. Jeg streamet i ydmyke 12 minutter. Åh, ok, greit, da må jeg vinne for det. Jeg må vinne for alle sammen som har donert nå, for det er så sinnssyke mengder å donere på en størstelig kar som meg. Ok, jeg ser noe gull der nede. Jeg vet ikke helt hva det er. Oh, rip. Ok, vi tar en sånn stein. And then we're getting here, the hell are here, the hell are here, the hell are here. Vi har ikke mye å bygge med. Det er bad. Vi må bare ta litt sånn nå. Jeg tror det skal gå fint. Men vi må ha mer å bygge med oss. Det er kritisk. Oi, der har vi kar. Ser han meg, eller? Kommer han bort hit? Nei, han gjør ikke det. Chill her. Da kan vi bare ta veien hans. Åh, det her var du god på. Det her var du dritgod på. Det her var du kjempegod på. Jeg bare følger rett der ned. Jeg tror ikke han hører at jeg kommer rett der ned en gang. Inn i rumpa. Ja da, ja da. Hva er planen din, kjekken? Hva er planen din? Oi. Hei, hei. Skal vi se. Jeg tror jeg tar den der, ja. Og så kan vi gjøre sånn. Hadde du noe chillvåpen da? Hadde du noe bandasjer etter han chilleren? Nei, da stikker vi. Skal vi se. Jeg tror vi ikke tar så alt for mye damage, men den kommer til å tikkes to snart da. Det er litt problematisk. Jeg tror du vinner World Cup. Jeg tror at Tyskland tar seieren. I really do think so. Det ble mye stormløping i den... runda her. Nå tikker han to. Men jeg tror vi kommer oss inn til kanskje rundt 80-75-ish. Stream hype! Halla, Jonathan! What's Gucci, my man? Nei, rett under 70. Ja! Epler, noe. Nei, vi har full skjold i hvert fall, da. Ok. Oh, shit. Det er bare 7 igjen, jo. What? Oi, vi er der, ja. Wow! Jeg gjorde det tre ganger på rad, for å lære leksa. Dere donerer som noen gerninger nå, helt ærlig. Tranquilos, også de sier på paradiansk.
rolig da, jeg klarer ikke å fokusere, helt ærlig. Har vi noe? Nei, vi har ikke noe campfire heller. Robbo Johalaman! Wow! Ok, hvordan spiller vi det her nå? Jeg må ha bandasjer. Jeg bare stikker inn i cirka med en gang, ja. Halla, Rob! What's up, my man? Altså, jeg får ikke sjekke av donasjonene deres akkurat nå, for nå går vi mot endgame. Og da må jeg være litt nøye med hva jeg titter på, hva jeg ikke titter på, for da kan jeg få dø. Please, bandasjer. Et eller annet bandasjer, bandasjer, bandasjer. Der har vi noen sånne impulse nades, ja. Ok. Sitter og venter på win. No pressure. Nei, jeg kjenner ikke litt på pressure engang, ja. Bare vent. Nei, vi får satse på at det kan gå. But I don't know. I don't know. Huse. Ja, det også. Ja, stemmer. Det måtte komme en sånn donasjon til slutt. Er det genne? Åh, herregud, og så tar vi Giroud etter det, ja. Jeg klarer ikke å fokusere! Ok, nå må jeg lokke ut de donasjonslidene. Nå må jeg lokke de ut. Takk for en Giroud. Takk for at du minner meg på det igjen. Det var sikkert Øyvind. Eller Johan, da. Sorry, du bruker ikke Øyvind. Jeg vet det. Åh, her er vi epler. De her må vi ta. Det kommer sikkert til å skyte noen på oss snart. Jeg ser det tårnet der. Tror det er inaktivt. Mulig det ikke er det. Vi må ha epler. Masse epler. Der kommer det, ja. Der kommer det, ja. Det var ikke inaktivt, nei. Skal vi se. Pick igjen, da. Pick igjen, da. Det ble ikke vinn, nei. Nei, det ble ikke vinn, nei. Nei. Nei, det er dårlig spilt av meg. Men jeg ble helt stressa. Det er en Omega. Oh, det er en Omega. Vi fikk 5 kills. Ok, da oppdaterer vi den nå. Det var første runde. Og dere må roe dere ned, faktisk. Fordi jeg takler ikke så meget mange donasjoner. Det blir for mye av det gode. Takk som donerer. Jeg setter stor pris på det. Men wow! Ok, nå skal jeg sjekke gjennom de andre også. Wow! Ok. Det er Kjøsper, sett på deg sin Minecraft. Tusen takk for det. Markebekk, kan vi få se på statsene dine, please? Vi kan se på de etterpå, ja. Vi kan egentlig se på de nå. Ville bare sjekke om Giroud fortsatt kommer opp. Det er helt korrekt, Mats, han gjør det. Og så har vi Thoresen med et vakkert ord. Som donerer på slutten der. Og med vakkert så mener jeg at det ikke er vakkert i denne sammenhengen. Men tusen takk! Helt ærlig. Du har donert helt sinnssyke mengder i løpet av en runde. Vi er 18 minutter inn i streamen. Nå må vi bare rore litt ned. Rore litt ned, så er vi der. Så er det greit. Så er det greit. Jeg søker om 3, 2, 1, der. Frandula is trash. Hva sa jeg? Vi roer ned. Det er Rob the Sir! Det er Rob, my boy! Oh my god, hei Rob, shoutout til Rob. Nei, man, slutt å donere. Det går fint. Jeg overlever. Jeg blir bare megastresset av donasjoner. Det er så mye lyder. Oh my god. Prize money, for jeg vet du vinner neste. Jeg får satse på det, Rob. Det har vært moro å få tak i en seier nå. Nå er jeg inne i lobbyen her. Det var jo rolig 50. 50 er ikke rolig, Rob. Vet du hva du kan få for 50 spenn? Du kan få 2 øller. Du kan få en halv bab. Du kan få 10 kjærligheter. Det er mye du kan få. Det er mye du kan få for de pengene der. Så det er ikke bare. Jeg glemte å vise dere stats. Men det her er i hvert fall, det er mappet. Hallo Saglin, what's up, my man? Ok. Jeg er litt gira på Tilted. Men igjen så er jeg ikke gira på Tilted. Så vi lander i Tilted. Logic. Følger deg siden 38.000, men nå som du er populær, ser du meg aldri. Det er vanskelig for meg å se alle sammen. Beklager for det, altså. Men jeg har ikke sjans til å kunne mate alle munner. Det er umulig. Det beklager jeg for. Men that's life. Ok, da tar vi en litt av Tilted-runde. Yo, gleder du deg til VM, eller? Det gjør jeg så absolutt. Tenk om det blir sinnssykt. Den nye plassen. Ja, vi kunne lande der også. Ja. Da ble det ikke det nå.
Det står 5 i stedet for 1. Ja, men jeg fikk 5 kills. Ok, vi lander her as per usual. Ikke noen kisten her, da går vi rett ned vi. Oh man. Ok, greit, da får vi prøve å snipe nå da. Litt no scopes. Nei, tulla, det driter vi. Vent, de kom ned under meg nå. De er utenfor. They on the backside here. La meg ta sweep opp. What? Hvor ble det han? Ok. Æsj. Det kom en bak meg også. Hørte jeg. Jeg har ikke noe å bygge med. Chilleren. Er hun inne her, eller? Nei, greit. Den som kommer der. Chilleren, jeg må inn her. Oi, nå kommer den ene den. Han har sikkert hagle. Chilleren. Jeg har ikke en dritt å bygge med nå. Det her er skummelt. Der har vi en. Jeg har 3 skudd. Ok, greit. Nå må jeg treffe noscopen her. Eller, nei, jeg må få hagle. Det kommer så mange. Det er helt sinnssykt. Tiltid i dag, ass. Det er det. Der har vi den. 3 kills, ja. Ok, men det var den tiltid-runden da. Da fikk vi 3 kills. Ok. Vi lander et litt roligere sted nå. Jeg har lyst til å få en seier tidlig om. Men. That's life. Hvor lenge skal du holde på? Det aner jeg ikke. Vi skal holde på en god stund i hvert fall. Jeg vil gjerne få tips. Eller vi lander et sted der hvor det er sånn plakat. For jeg trenger plakatene. I need them plakats. Jeg har forresten en kaffekopp her. Fordi jeg trenger litt kaffe i kroppen. Ja, vi kan lande på fotballbanen. Det kan vi. Kan du lage VM-highlight som du gjorde i 2014? Den ble tatt ned. Så, nei. Skal du på Splay Meetup-et? Det får jeg dessverre ikke til i år. Sorry. Jeg kommer ikke på Splay Meetup-et. Men det er mange andre som kommer da. Markus, Herman. Stina Talling, tror jeg. Jeg tror ikke Amalie kommer. Men det er en god del i hvert fall. Kom opp i spansk muntlig. Jeg ønsker alle som kom opp i eksamen og veldig lykke til. Masse lykke til, people. What? Bussen er ødelagt, jo. What? Huh. Hvorfor ble den tatt ned? Det får du nesten spørre YouTube om. Det vet ikke jeg. Det er trist, men sånn skjedde bare. Ok, greit. Vi kjører jo fotballbanen nå. Det blir jo fullt kaos. Jeg vet ikke hvor bra loot det er engang, jeg. 3, 2, 1, gå! Hvordan tror du Frankrike? Gale er dere! Gale, sier jeg! Wow. Jeg skal sjekke alle donasjoner etterpå, men nå skal jeg prøve å fokusere litt. Noe jeg ikke har klart å gjøre så langt. Skal vi se. Nå er det sikkert veldig mange som lander her. Frister å lande litt i utkanten. Jeg tar den SMG'en der. Blir bedt mellom meg og hun der Valoren der. Treffer hun. Hun fikk shotgun! Deilig. Det var headshot. Hun stikker. Det er dritmange her. Deilig! Det er viktig. Jeg har 8 liv, da. Bandasjer. Chilleren. De må jeg ha. Det er ikke lett å overleve det greiene her. De gjør ikke lett for oss. Ok, greit. 11. Man! Hei, Cuppy! Hva skjer? Ok. Nå kan dere bestemme. Skal vi gå for seier, eller skal vi gå for å prøve å få masse kills? Det er opp til dere, faktisk. Hvordan kan jeg overleve det der? Ble stikket veps i ryggen. Det ble jeg nå, ja. Skal på trening om 15 min, men kommer tilbake om en time. Da får vi satt på at jeg fremdeles holder på. Jeg har trua på det. Hva er en stadion? Hva annet har skjedd etter oppdateringen? Saglin, det har blitt oppdatering på våpen. Det er det der thermal scope. Jeg har ikke så sans for det.
Det er ny buss, og det er noe sånn små oppdateringer her der. Kills, seier, kills og seier. Ok, da vil jeg lande på stadion igjen. Ei. Loot Lake og Omega-plakat. Ok, greit. Da skal jeg sjekke det også. Hvor da? Hvor på Loot Lake? Men da går vi for high kill. You and I. Hvilken sensitivity har du? Jeg har dobbelt 7. Double 7. Ok, nå lander vi på fotballbanen på andre siden der. Vil du komme til å se disse såkalte dårlige kampene i VM også? Jep, jeg kommer til å se alt. Så frem til at jeg har 10, men jeg vil se alt, ja. Kan starte gamet. Gamet er i gang, vet du. Gamet er i gang. Vært syk i gjelda, og bare sett på dine gamle streams klasse, da. Da streamer vi nå igjen, så da er det greit. Men jeg har vært litt dårlig selv, ass. Jeg har bare liksom vært litt uggen. Og nå har været vært skikkelig dårlig i et par dager i strekk, også. Det har ikke vært så veldig, veldig chill. Sikkert mange som lander her nå, også. Det er mye kills å få. Men da er vi bare avhengig av bra loot. Spill sniper shootout. Det kan jeg prøve på etterpå. Er det hagle der? Ja, den går vi for. Vi skal rett på hagle, da. Bam. Det er rett på innsida her, skal vi se. Jeg bare går rett opp, jeg. Oi, hallo. Oh! Snakkast da, bro. Ror jeg ned. Ok, skal vi se. Jeg skal bare få orientert litt rundt på de tingene her nå. Sånn. Har du sett noen danse? Hva mener du? Det er folk som danser på Fortnite hele tiden. Hvor er jeg? Jeg kan jo ikke det stedet her, da. Where the chest at? Randoli is trash. Jeg må bare... Skal vi se, nå kommer en dude her. Han så meg, han. Helle! Helle! Nice. Er det flere her nå, da? Jeg vet liksom ikke hvor mange det er igjen, da. Husker du meg? Det var jeg som skrev om noen du hadde... Om du hadde crush på noen. Det er litt vanskelig for meg å huske det, ass. Men det er koselig at du interakter, da. Det er jo hyggelig. Hvor er skjold her, da? Det er jo ikke noe skjold, jo. Kan skru på litt hype-musikk. Beklager, men jeg klarer faktisk ikke å spille det spillet her med musikk. Jeg kan prøve en runde etterpå der jeg har musikk på i bakgrunnen. Men jeg synes det er så vanskelig. Wow, folkens! Dere er bare ufokusert på alle dine notasjoner her. Oh my god. Er det ikke flere som lander her? Pappa Dulle, vi elsker deg. Takk for det, takk for det. Jeg elsker dere også. Jeg håper at det ikke lagger så mye på streamen. Men jeg føler at det lagger sånn av og til. Det er sånn lag spikes. Og det liker jeg ikke. Og der borte er det medkit. I like it. Skal vi se. Er det noe mer greier her? Nei, da tar vi medkit i hvert fall. Oh, siste under her jo. Da føler jeg for å bare gå ned. Sånn. Nei, det legger ikke. Ok, det er bra. Hvordan donerer man? Det er en sånn link der nede, som tydeligvis mange har funnet ut allerede. Så ikke føl for noe press for å donere på noen som helst måte. Det har blitt veldig begivenhetsrikt allerede. Så bare ta det helt tranquilo. Helt tranquilo. Jeg tror jeg gjør sånn, ja. Så gjør vi sånn. Der har vi den. Hva drikker du? Jeg drikker kaffe, ass. Jeg er litt av kaffe. Kaffe cup. Oi, jeg hørte en kiste. Er den inne her, eller? Ja. Blir det FIFA World Cup i dag? Ikke intentionally. But who knows? Der, ja.
Jeg har vært nervøs i hele, men så begynte jeg å streame, og da gikk alt mye bedre. Åh, har du eksamen eller noe? Jeg ser at det kan bli mye nerver og sånt. Jeg husker jeg var nervøs selv, ass. Tror jeg at jeg tar litt så greit den her ved siden da. I am from Sweden. Hello, Goran. Hello, my friend. Hope you're doing well. Så det er med Anders Solum. Du eier jo triksing. Ey, takk i mann, takk i mann. Jeg er ikke så god. Slett ikke egentlig. Oh my god, så langt å gå! Men jeg setter pris på det. GG i går forresten. Fikk ikke med meg de første 25, men greit resultat vil jeg si. Særdeles tørt, etter min mening, saglig. Men jo da, GG. 0-0 er jo det er et ordentlig resultat fra oss som spiller på borte, men jeg synes det er så tørt, ja. Må ha noe mål i livet mitt, hvis ikke så er jeg ikke så fornøyd. Hvem tror du vinner PL? De jeg tror vinner PL er usikre enn så lenge. Jeg må se for det i overgangsvinduet, så kan jeg heller spå. Men jeg kan ikke si at det er negativt i Arsenal i år. Tror jeg på... Oi. Det funket jo bra. Du. Stormen kommer. Oh. BAM! Ok, da må jeg ta de minishieldsa fort. Det var ett minishield, ja. Deilig det. Og så må jeg ta med det skjoldet, og så tenker jeg å ta den siste her før vi stikker. For jeg må ha noe liv her inne, hvis ikke så er jeg død. Æsj! Oh my god, jeg må ha mer liv, ass. Jeg må ha mer liv. Ja, jeg vet at jeg legger frem av sniperen. I know I'm laying behind the sniper, but that is life. Fint å være i skjene, eller? Akkurat nå er det ikke så bra, ass. Det er ikke så bra. Er det en? Ok, greit. Jeg må ta de impulsene her. For i det hele tatt har han håp om å overleve. Rektal har blitt manager, jo. Du vet, Rektal, helten selv, skal redde start. Jeg tror det kan skje... Altså, det kan fint funke. Jeg må forbi lurtek også. Ok, greit. Jeg må ta en bråsjans. Jeg må ta en bråsjans. Oh my god. Altså, kom da ut, da. Åh, det funket kjempebra. Sånn er det litt bedre. Ok, det kan hende vi dør nå. Av den der forbannede stormen. Bøtt. Kan du streame mens du ser på VM-finalen? Da tror jeg det er litt promille inn i bildet, så jeg tror ikke det er så strategisk. Hvorfor slutta du på Porsche? Jeg har aldri spilt på Porsche, ass. Jeg er stormegutt, true and true. Er det der bandasjer? Er det bandasjer? Skal vi gå for de? Det er så bandasjer, det. De er mine. They are mine! Chilleren! Du vet du begynner å bli gammel når du drikker kaffe. Kaffe har jeg drikket lenge nå. Ikke så for å leke kul, men... Kaffe har det gått mye av. Åh, vi har såpass mye ressurser, ja. Ok, men da kan vi ta og brenne over vannet her, da. Åh, det her blir tight. Den tikker bare igjen, ja. Jeg tror kanskje vi må ta en. Ja, vi tar en ut i vannet her. Oh my god. Det her er ikke bra. Ikke bra i det hele tatt. Ok, greit. Hva er det 11-tallet? Det er antall kills vi har fått. Du klarer å vinne, du er beast. Nja, jeg har mine øyeblikk. Jeg har mine øyeblikk, men de er relativt sjeldne. Sånn. Ok, greit, da var det ikke så gærent. Wow, triple porta fort, ja. Er det noen på toppen her, eller? Der har vi en kjommi, han flyr rundt, ja. Hva gjør vi her, da? Peek du, da. Nei, jeg tror vi går rundt, og så tar vi og kommer inn ovenifra. Ah! Det var jo en til der da, men han drepte den kanskje. Nå har han high ground på meg, så sinnssykt da. Prøv da. Ok, du stikker.
Det var jo en til der da. Var det ikke det? Ok, greit, vi må unngå den litt. Jeg likte den fighten der dårlig. Hvor lenge skal du streame? Jeg er litt i tvil. Har lyst til å holde på en god stund. Åh, hva er den sirkelen her? I dag er ikke vår sirkeldag. The circle dog is not ours. Ikke noe epler her heller. Åh, halla. Der har vi den. Jeg sår deg, jeg. What's your plan, girl? Ok, vi er der, ja. Ja, men jeg har jo ikke noe... Elendig! Når kommer undergåsspesial? Den er så å si halvveis nå, vil jeg si. Wow, lag. Ok, greit. Jeg må bare stikke. Jeg har ikke så mye annet valg. Gitteren. Ok, dere kan slåss dere. Oh! Han hadde ganske spicy loot, egentlig. Men da blir det å gå over her, da. Livsfarlig som alltid, men jeg har ikke så mye valg. Please, gi meg den der stonen. Der er en annen nå. Nå blir vi sandwicha, nå blir vi sandwicha. Jeg caller det. Han har kommet til å stå ut på hillen nå. Kommer til å ta meg. Og så ut om FIFA 19-traileren. Jeg liker det særdeles godt. Litt Champions League skader aldri. Oi. De er i gang. Han kommer til å skyte på meg snart. Hvor er den? Der har vi en dude. Rett over huet. Rett over huet igjen! Oh. What? Ok, greit. Vi kan bare fortsette å skyte, du. Jeg tar en rolig en sånn en. Det kan noen komme bak meg. Hun pusher ikke. Ok, greit. Jeg må gå over her. Jo, hun pusher, ja. Rip, hun stikker. Where are you going, girl? Det var feil. Eller var det hun? Det kan hende det var hun. Jeg må bare ta og heal litt, ja. Sånn. Ok, greit. Jeg tror vi tar den nedlåns her nå. Og så går det til å gå med Egypt i VM. Jeg håper de kommer til topp 8. Det har vært min spådom. Ok. Du seriøs? Hun der bare driver og marer. Sånn. Hadde hun noe... Hun hadde badritt. Hun hadde badritt, hun. Er det ikke en her oppå, da? Amen. Alt for mye som skjer, alt for mye som skjer. Escape this mess. Bort med det. Jeg må ha noe skjold. Sett eple. Det er godt å få sjel. Og kropp. Nydelig. Der har vi en dude. Nei. Vanskelig. Det er en kiste som ikke har blitt tatt. Oi. What? Bare helt randomly. Ok, greit. Vi stikker opp dit. Tror du kommer til å vinne? Det er vanskelig å si, ass. Akkurat nå mener jeg at jeg ikke har de beste forutsetningene. Men... Sånn. Nei, ikke det jeg ville ha, nei. Ja, men...
Sånn, bygge litt. Ok, han ser meg garra. Peek på meg da. Nesten! Denne kampen er litt skummel å ta. Prefire. Jeg må ta på prefire. Ok. Bam. Det er masse skudd. Så det kan jeg rocke hele dagen med. PlayStation-navn, det står jo... Nei, det står ikke der. Men det er alt for mange invites uansett. Så jeg får dessverre ikke lagt inn noen. Kom igjen da. Æh! Han har den nye stygge skinnet. Han vet at det er prefire. Han tør ikke. Bam. Kom igjen da! Der er han. Ok. What's your plan, boy? Nei, det gikk dårlig. Nei, han der begynner å bli passe leia. Hvor er resten? Liker deg. Takker, jeg liker deg også, bro! Nå kommer neste video i morgen. Jeg vet ikke helt hva det blir da, men det blir noe. Kan noen ta den der lurveslurpa der? Jeg liker den dårlig. Jeg liker den særdeles dårlig. Det er bare å bli skyte noen andre, vet du, for her står vi og bare driver og parrer på hverandre. Ok, vi må over på andre siden. Åh, det var det, det var det. Åh! Slapp av, jeg har full kontroll. Skurt! Åh, der har vi en dude, der har vi en dude, der har vi en dude, der har vi en dude. 6 damage! 6! De har ødelagt pumpe. De har ødelagt den. Den funker litt ikke lenger. Den går ikke an å brukes. Det er det verste jeg har sett. Jeg traff en sånn typ 4 ganger mellom hagla. Useriøst spill. Ok, ok. Ok, nå skal vi skru på John Wick-sangen. Er dere klare for John Wick-mode? Nå skjer det. Tenk at den ikke gadd å skyte! Åh! Han blir forbanna, vet du. Han blir forbanna, sånn skikkelig. Ta deg sammen, dull. Det der er for... Det er ikke min feil, det! Det er ikke min feil at pumpa er broke. Det klikker på meg, det klikker på meg. Det er sånn totalt... Jeg er så nær bristepunktet. Ja, ja. Vi gikk opp. Hvor mange kills fikk vi? 6? Hvor mange kills fikk vi? Det må jeg oppdatere. Hvor mange kills fikk vi? Jeg tror vi fikk 6, så jeg sier 17. Skulle brukt SMG'en? Det er jeg enig. Det var en sånn halvchoke, men det er dårlig. Ok, greit. La oss droppe tiltet, og så skal vi bare myrde. Nå skal vi gå total John Wick-mode. Den sangen her er så psyko.
ekstremt dårlig landing, jeg vet det. Der, ja! Ja, men, åh! Sånn, ja. Jeg så i chatten, dere sa dere ikke ville ha musikk, så da skrudde vi litt så greit av musikken, det var ikke noe stress. La oss se på noen gode sanger da, skal vi se. Hva er god sang? Litt Jan, vi trenger litt Jan i livet vårt nå. Optimist er fin. Gud skimte lys i det fjerne. Ok, nå skal vi vinne. Skal vi vinne? Der var jeg trash. Der vet du. Karaktersnittet ditt fra 10. Hold dere fast. 5,6. Optimist. Jeg vet det går bra til sist. Så lenge jeg lever her, er jeg en optimist. Den her er god den også. Den tror jeg vi rocka sist stream også. Jeg er kul, det stemmer. Isak Duden Leuterer. Ok, nå er det på tide å vinne her. Ferdig. Og der. Null kills fikk vi, så da står vi på 17. Nå er det på tide å vinne! Sorry, mamma. Det går fint, det går fint. Vi dropper rett i Fatal, vi. Bam! Bam, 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 bam. Jeg tror mamma og pappa gleder seg ekstremt til jeg flytter ut. Får slippe å høre på den skrikinga mi. Optimist. Jeg vet det går bra til sist. Og fikk du snitt i VG3? Det trenger vi ikke ta opp. Det er en helt annen sak. Har du dame? Nei. Nå tenk på lady. Bam. Bare rev av våpen. Ja. Kobe! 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 Oh shit, han kom fort, han kom fort, han kom fort! Noen ble tatt av trap! Der ja! Skurt! Nei! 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 La meg leve! Rip.
No skin. Ok, greit. Det gikk fint. Det gikk fint. Vi lever. Det er en til pleb inni her. Han hadde et fattig våpen, hørtes ut som. En liten revolver. Du hadde en trap. Det hørte jeg også. Lille pøbelunge. Hvor er han? Du er her inne. Yeah! Hvor er du? Wep. Hvor er du? Se på den lille snylteren her. Kom her, din krabbat! Hæ? What? Nei, ok, greit. Omskolere. Ja, det var ikke gjennomtenkt! Nei, det var ikke gjennomtenkt! Det er min kill! Halla. Nå er jeg litt skudd. Ah! Omega! Jeg har ikke noe mer. Fy faen. Hadde jeg bare fått våpen, som hadde vært litt sånn halvveis greie. Og ikke gå tom for ammo, så kunne det hende at jeg kanskje kunne klart meg. Men nei da! Sånn er det ikke! Det er ikke noob det! Åh, dere irriterer, dere frustrerer av og til. Jeg har glemt å sjekke donasjoner, jeg. Wow, ikke noe mer der, nei. Nei, det er greit. Dere donerer som noe psyko... Der kommer Stripe! Hei, Pappa Dulle, du er legende. Shameless plug. Følg meg på Instagram. Sivert GN. There you go. Telemarksgutta 2019. Donerer 35 kroner. Rep in Skien. Nei, Telemark. Ja, kanskje det er for Skien. Det var koselig i hvert fall. Tusen takk for 35 kroner. David Sund. Kjøp deg noe godt. Det skal jeg. Foreskin Tim for the win. Det var fint navn. Pappa Dulle, notice me. Can you please ta en Daniel Simon minigun? Minigun er ikke bra nok. Sorry, ass. Så det skjer ikke. Men tusen takk for donasjonen, folkens. Dere har vært crazy, da. Helt loko. Nei, er det på tide å vinne, da? Er det på tide å vinne? Brandula is trash. Er det dere har spist i, da? Thomas Place sier heller enn disse. 10 kroner. Takk! You legend. You legend. Dere er gærne. Dere er gærne. Dere er gærne. Nå! Vet du, jeg må i zonen. Jeg må i zonen, og så kommer jeg i zonen. Nei, jeg vet ikke hvordan jeg kommer i zonen. Folkens, jeg klarer ikke å komme i zonen hvis dere fortsetter å donere så mye. Det klikker for meg. 50 titler i dag! Stripe! Åh, det er strilpe, kanskje? Nei, stripe. Jeg er veldig i tvil om hva det faktisk er. Men du er gal! Mange kills fikk vi i sted. Nå må vi oppdatere igjen. Hvor mye skal vi oppdatere til? Det er dere må keep up. Nå dropper vi Pleasant. På tide å vinne. Liker du ost? Jeg liker ost veldig godt. Veldig godt. Du må spille bedre. Sorry, jeg vet. Men igjen. Så har jeg spilt bra når jeg har fått dårlig våpen, men da skylder jeg alltid på at jeg har dårlig våpen. Så jeg må bare finne en ny unnskyldning nå. Jeg går tom for unnskyldning, vet du. Går tom for de. Landet her, ja. Nei, det er bare dritlite. Helt nydelig. Gi meg en hagle da, så er vi der. Hva skjer med sånn forbannet drittlut? Jeg har snart 100. 100 hva? Ser du det stakkarslige no-skinnet der ute? Nei! Det skjønner ikke hva det gjør. Det spiller fotball. Jeg har treff da. Rip. Den her er så shit. Oi, halla. Yeet! Finne våpen, eller? Har du finne våpen, eller, kjekken? Brandula is trash.
Du må bli bedre til å bygge. Bare se meg komme i en buildfight etterpå, så skal dere se hvor god jeg har blitt. Just watch me. Der ja. Ok, her var det jo masse som skjedde nå. Hallo. Anybody? Vi er rett ved cirkelen, det er nice. Tror du tok tre forrige runde? Folkens, dere er gærne nå. Å, jeg ser en sniper. Nice. Folkens, helt ærlig. Tenk med lommeboka nå. Ikke tenk med huet, tenk med lommeboka. Dere må vel ha... Det er sommerferie snart. Tenk på så mye digg dere kan spise. Is og sånt, sikkert, ja. Mm. Det er jo helt krise at dere gir så mye... Sånn helt ærlig. Jeg mener det. Nå er det nok. Nå er det nok. Takk, men nå er det nok. Jeg må fokusere på min spilling. Hvis ikke så blir det mye tap. Og det har blitt en god del av allerede. Tenk på deres eget liv. Streamens content. Og generelt sett resten. Legger det nå? Jeg føler at det legger. Jeg ble kalt ninja når jeg vant squad i dra. Jeg drepte et helt squad. GG, my man. Tenker på lommeboka. Du tenker jo ikke på lommeboka når du returnerer Luke! Dere er gærne, helt ærlig. Dere har ikke spent i det her. Det her er sikkert en som har donert tidligere også. Jeg garanterer at det er en som har donert tidligere. Hvem var det? Si meg i chatten hvem det var. Få ut fingeren og si det hvem det var. Helt ærlig! Hva er det som hender? Jeg forstår det ikke. Du er god, ass. Akkurat nå har jeg ikke gjort så mye for å bevise at jeg er god. Brando, let's try. Altså, jeg setter stor pris på det, helt ærlig. Jeg gjør det. Men jeg bare prøver å få litt content da. Gå ut igjen, så skal vi se hvordan det går. Bam! Kom her, ditt no-skin-vræl. Ok, der skal du opp, ja. Death from above. Hei, hei! Yeah! Ah. Be-ne-ne-ne-ne-ne. Hadde jeg vært homofil, hadde jeg vært forelsket i deg. Det tar jeg som et stort kompliment. Takk, takker. Muchas gracias. Jeg donerte, og du leste ikke hva jeg skrev. Det er grunnen. Fordi nå kommer det så mye donasjoner at jeg klarer ikke... I can't keep up, sånn som... Vår godeste KSI sier. Dere er helt psyko i da. Hva er det som skjer? Jeg må finne ut hvor mange kills. Kan noen bekrefte at jeg fikk 3 kills siste runde? Can somebody confirm? Oh. Nei, jeg har ikke nok til gull. Kanskje hvis jeg tar og samler inn alt det her. Nei, det er wood for en minigun! Ja, ok, greit, nice. Da setter jeg opp det. Takk. Si fra når du starter neste, jeg skal komme i buildfight med deg. Åh, det vil du ikke, bro. Bro, det vil du ikke. Wow, for en shitty gullautomat. Den sugde et eller annet. Jeg vil ikke presisere det, men den sugde et eller annet. Hva er det? Bandasjer, ja. Chilleren. Hella, Miss Betty, ska passa! Miss Betty's lettuce in the chat, everybody. Say hi.
Ok, så nå har vi tre kills. Skal vi se, er det noen andre som har lyst til å smake på Dulle sin brede? Tenk til meg det. Kills, ikke kills. Nei, det er jo potato og potato da, sånn som man sier på godt norsk. Skal vi se, er det noe chill her da? Jeg trenger en bedre AR. Nei, det var ikke mulig å få, nei. Den er grei. Har du Omega? Vil jeg vise Omega da? Nei. Not today. It's gonna be for a separate video. Du er pro. Jeg spiller med Builder Pro, det gjør jeg. Men utover det så vil jeg ikke definere meg som noe særlig. Oi. Så som noe var bygget på toppen her. Det høres som det var noe i nærheten her også. Åh! Lander den på toppen, eller? Kanskje på baksiden? Oh. Jeg klarer ikke dobbeltpumpe uansett. Så det driter vi, jeg tar hele skjoldet. Da har vi fått tatt opp. Vi er her. Nei, ta det da. Ta det! Der ja. Sånn. Da har vi den. Ramen noodles er digg. Det er jeg egentlig ikke så bevisst over. Jeg har aldri hørt om det før. Jo, jo, jo. Eller jeg har ikke levelet opp fullt. Jeg er level 1 eller annet. Hva er jeg? Jeg husker ikke helt hva jeg er i. Men jeg har alt på den utenom... jeg tror jeg heller gjør sånn. Men jeg har alt på den. Oi, halla. Åh, hun så det, ja. Ja, dygg deg bakover. Åh, du er weak, ja. Snell, jeg er weak. Come on, baby. Oi, pusher. Hva er det? Forbanna Bloom. Der, ja. Nice wood. Skal vi se. Jeg tror jeg heller tar... Nei, vent da. Nå har jeg mye donasjoner å gå gjennom her. Jeg synes det egentlig er litt risky å være her også. Fordi nå hørte folk at jeg skjøt. Skal vi se. Der ja, nice. Tromsø leder over RBK. Du vet, du vet. De kommer sikkert til å vinne nå. Det er kjempetypisk. Nei, ta heller det. Mer kvalitet for penger. Hvor mange wins har du i dag? Null. Det er riktig det. Vi har kommet masse topp 10 da. Eller topp, jeg tror kanskje vi har vært innom topp 7 på de aller fleste. Jeg har bare ikke fått det på slutten. Men nå er kanskje... Du skal ikke jinxe det heller. Hvorfor er du console fag? Fordi jeg er det. Jeg er stolt console fag. Oi. Hella boys. Her nede i Greasy. Neida. Lov å prøve. Lov å prøve. Jeg må ha rockets, jeg. Skal vi se. Uff. Jeg tror jeg går videre mot shifty, ass. Oi, halva. Åh, nei, det hadde vært for sykt. Oi, halva. Ja, jeg fikk hun! Hun sto helt stille, sa kanskje. Alle gutta bare, åh, jeg vil ha hun. Har jeg en usynlig ræv, eller? Det er det dummeste. Hvor er du nå, da? Ja, hun har jo lite liv, da. Det har hun. Where you at, little princess? Ok, jeg har ikke noe...
Hvor er du da? What? Hva? Hun er her inne og medder opp. Wow! Den så jeg faktisk ikke komme. Skal vi se. Jeg må bare ta en bandasje. Sånn. Viktig å bare få på alt. Hvis jeg blir snipet nå, da blir det oppstandelse i grava. Fra meg tidligere runder. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal frem til. Jeg holder bare hold kjeft, jeg. Hvor er resten? Jeg ser droppet, og det... Don't think on that. Ah! Kom her, da. Little PlayStation skin. Bip! Oh. Bip! Åh! Oh. Jeg skal ha det. Jeg skal spise det til frokost. Bam! Åh, oh, det var bra. Jeg har launchpad, da. Nice. Ok, er vi klare? Oi, kom den bak der? Det gjorde den faktisk. Det er en bak der. Ok, greit. Åh, oh, tre launchpads! Oh my god. Snakkes! I'm going after her. Or him. Nei, det er her! Nei, jeg avgir ikke posisjonen min helt enda. Åh, oh, hei, hei. Oi, jeg har ikke reloadet den her heller, jeg. Nei, den er grei. Kom igjen nå, da. Kom igjen nå, da. Jeg bare ber. Ja, jeg kan kjøre på etter deg til morgengryet. Ser du meg ikke? Jo da. Ja, bygg da! Åh! Bad. Hva ble det da? Wow! Digg. Det var veldig ambisjøst. Veldig ambisjøst å gå for pumpeskuddet der. Så oppe... Nei, så ødelagt er det ikke. Skal vi se her nå. Ta med den campfire, og så driter jeg resten. Så kul er jeg. Nå er jeg veldig fokusert her. Hvis dere ikke har fått med dere. Syv igjen. Eit, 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 eit. Hva går glipp av? Du går glipp av noen matches. Ikke så alt for mange. Hmm... Hvor er folka? Garantert noen på toppen her. 100%. Jeg har såpass mye å bygge med, så jeg bare tar og bygger opp en liten enn her. Ja, ok. Chilleren av det treet der bare stod i veien da. Ja, men... Kom deg bort! Sånn, ja. Det tok lang tid å ikke treffe midten, ass. Sånn. Hvor er resten? Where the rest at? Spiller litt effektivt nå, men det er fordi jeg har lyst på seieren. To igjen? What? I'm gonna take that high ground. Hvor er Bertha? Kom her! Kom her! Aner ikke hvor du er, liksom. Her på tuppen er det fint. Her kan jeg kose meg mye. Sånn. Nå har vi rimelig god kontroll. Nei, det takler jeg ikke. Sånn.
Where you at, little girl? Oi. Her har vi noe. Hallo? Ja, hallo. Halla? Det var en jente! Åh, jeg skal spise deg til frokost. Ja. What? Hvor er du? Skal vi se, jeg må ikke pike for lenge heller. Åh, hun skyter der nede fra. What? Du tror ikke jeg treffer basen min engang, jo. Åh, hun er der, ja. Sjekk nå. Ok. Ok, hold det gående. En liten pre-fire, sjekk nå. Der har vi riktig. Åh, rip. Ja, hva er videre planen da? Har du noe videre plan? Har du noe videre plan? Oi, halla. Jeg så jo deg. Skal vi ta igjen med noen nye rockets? Ok, greit. Er vi klare? Er vi klare? Skurt! Hey! Woohoo! Snakkes! Snakkes! Det var faktisk klasse. Wow! Du skjønte ikke hva som traff du. Wow! GG! GG! Skal vi se. Da var det 3 pluss der. Pluss 8, da blir det 28 da. Og så 1 seier. Deilig, deilig, deilig! Den er ikke dum den her. Det irriterer meg at jeg ikke fikk opp dansen min, men ok. Så får det bare være. Nå skal jeg gå gjennom donasjonene. Skal vi se her nå. Rob er fremdeles i chatten, jo. Halla, bro! Jeg skrur den litt ned, men jeg likte den. Åh, det er glitch mode, ja. Ok, da var det... det er... Streepy. Åh, ja, men det var tatt. Åh, ok. Sorry for distrahering. Ikke noe stress. Wow, 50 spenn igjen fra Stripe. Stripe, jeg tror det er riktig. Kan jeg få shoutout? CC Baguette, shoutout. Tenk på lommeboka, det er VCV. Genning! Hype på VCV. Vi spiser deg 50 kroner fra Stripe igjen. Wow. 10 Rema-lønn, bro. Åh, det er Mats med Rema-lønnen sin, ja. Du må tenke på deg selv, det er viktig. Moggy02, helsing fra meg og AM Vigre. Hilsing tilbake igjen. Veldig kort at dere er innom. Hei, Papa Dulle. Det er meg igjen. Foreskin Team for the win. Takk for det. Dere er gærne. I dag er det helt loko. Vi kjører på videre med John Wick. Altså, fra 1 til 10, hvor bra var det siste playet der? Jeg synes det var en sterk sekser, vil jeg si. En sterk sekser. For det var ikke sånn at jeg skjøt den i lufta. Jeg likte det, jeg likte det. Jeg trykker trekant nå. Det var mye tiere her, det var useriøst, synes jeg. Hvilke server er du på? Jeg er på Europa, ass. Rip Maramanda. Det er lenge siden jeg har holdt på med Maramanda, men kan for all del gjøre sitt comeback. Ok, da er vi inn igjen. 5 synes jeg er igjen litt strengt. Mellom 67. Det er gjerne. Slapp å ha. Ta det med ro. Ta det tranquilo.
Markbeck, kan du vise oss stats? Fikk de ikke med meg. Hvor mange wins har du? Ja, 104. Wow! Vi lander pleasant igjen. Samlet så har jeg over 100, men solo så er jeg rundt sånn 63 eller noe. 35 kroner fra Markbeck. Og så har vi en ny donasjon fra VCV. Svak ener av skjerpingsstule. Wow! Wow, nådeløs reaksjering. Var det her vi landet i sted? Jeg tror det. Fortnite er shit. Fortnite er gøy. Der har vi en startskin-dude. Tror jeg popper skjoldet med en gang. Hvorfor slutter du med kontoret? Kontoret er under arbeid. Så det er ikke dødt. Det er ikke. Det er bare en liten pause. Oi. Det var felle fra en eller annen dude. Vi gjerne går inn i en fight med hagle først. Det er så unødvendig. Ja, men for guds skyld, drikk da! Skal vi se, jeg tror vi går etter han her først. Ok, han er i fight. Eller kanskje ikke, det var kanskje noen som kastet etter meg. Der, ja. Den der ekle pumpa der prøver å ta meg. Vi får fullt skjold da, faktisk. Det gjør vi. Sånn, og så gjør vi sånn. Nydelig. Takk, miss Betta. Takk, muchas gracias, señorita. Åh! Sånn. Hvor er resten da? Flere som wants it. Ikke noen der. Kanskje jeg pusher meg der borte for etterpå. I don't know. Kan spille sniper-greier. Jeg kan prøve sniper-greier senere, ja. Wow, hva skjer med de blå AR-ene her da? Skal vi se, han kastet en... Åh, granat inn der hvor jeg var, ja. Det var det som var greia. Nå hadde jeg dødd da, faktisk. Jeg har lyst til å egentlig rotere andre veien igjen. For det har ganske bra våpen. Men jeg lar tvilen komme til gode og bare kjøre på. Hva skjer med vlogs? Jeg har ikke hatt så mye å vlogge om i det siste. Så da har det blitt lite. Men når jeg til slutt får på plass en leilighet, så kommer jeg sikkert til å flytte vlogs. Som alle andre på norsk YouTube. Men det er moro da. Og dere vil se det, så da kjører vi på. Ja, jeg brukte akkurat medkit for 5 health. Det stemmer. Hvor er han der slurvedurven? Takk for gjerne donasjon. Der, ja, der er vi slurvedurven. Where you at, bro? Der har vi den. Oi, det er to. Nei, det er bare en. Tulla da, slapp av. Kom igjen, slurve dørm! Oi, der har vi den. Han ble treffet bakfra. Å, rip, rip. Ok, greit, da pusher vi. Litt dum push, egentlig. Hei, hei! Det gikk fint, det gikk fint. We'll live to die another day. Det gikk litt hardt utover skjoldet vårt, men ellers så gikk det greit. Jeg irriterer meg den sniperen ikke satt, ass. Grattis med 100k, takk! Dør alltid av trash players, det er ofte sånn det er. Det er litt trist, men sånn er det bare. Skal vi se. Hva er det valuta til den andre også, ja? Hvor langt må vi? Vent. Han hadde en busk. Og vi må litt langt, igjen. Jeg tror ikke han her hadde noe særlig våpen, ass. Du er i samme runde som Ninja. Høyst usannsynlig.
Ta minishield, så jeg kommer til dere. Enda mer, jo. Ok, ok, ok. Klarer ikke Fortnite på PS4, ass. Synes det er vanskelig. Ja, men det er helt samme med meg. Jeg klarer jo ikke på PC. Det er jo helt klinemulig. Jeg tror vi har tatt alle luringene nå. Everybody's gone. Ta fotballbanen. Jeg kan ikke ta nå, dessverre, for nå vil vi løpe fra stormen. Men... kan sikkert ta en runde med det også. Der, ja. You trash, boy. You trash. Og så bruker du... Hvorfor bruker du ikke skaren da? Du har en gulleskar, men nei, da, jeg skal bruke blå AR. Da er du fanboy av blå AR, da. Hvorfor gidder han ikke bygge der? Det er sånn sånn angriper i stedet for å bare rygge. Mye rare valg, mye rare valg. Kjekkassen, jo! Du vet, mann! Halla, mann! Hvor gammel er du? Jeg er 20 år, ass. 20 years of age. Han spektet, mann. Ja, Wukongen vil være med på reisa, den er grei. Ja, det er som Miss Beda sier. Jeg klarer ikke å lese alle kommentarene. Jeg har ikke sjans. Jeg er ferdig med eksamen. Congratulations, my friend! Håper det gikk bra. Ok, vi må et stykke nå, ass. Ok, vi bare prøver å løpe, så tar vi det derfra. Hva jobber du som nå? Jeg er YouTuber, ass. Sykt at du ikke har fått... Jeg sier det hver stream. Skal du flytte snart? Yes! Skal på ny visning til torsdag. Få håpe på å få lande noe der. Men det er ikke lett. Oi, jøssen ammen. Er det launchpad på toppen her? Så dårlig ut, dessverre. Brandula is trash. Dere er gale, helt ærlig. Er det launchpad? Tar en gamble. Åh! Ja, det funket jo dritbra. Ja, da får vi bare løpe. Det er egentlig akkurat samme ring, jo, som i sted. Dobbeltikk her nå. Hvor flytter du? Det blir i Oslo. Nei, en dobbeltikk ikke. Bra. Jeg tror jeg drepte en seer, ass, fordi han ser på meg fremdeles. Nå må jeg finne noe mer meds, for det her er... Nå er vi på et kritisk stadie her. Vi har veldig bra våpen nå, det har vi. Ok. Jeg går opp her for å finne epler. Rett ved neste sirkel da, det er nice, jettegrymt. Guided missile tilbake igjen, ikke som jeg vet om. Er det det? I don't think so, my friend. Det er vel noen som bare har latt noen bandasjer ligge her. Wow, bro, jeg er spåmann, man. Åh, jeg trenger ikke bandasjer. Jeg trenger mer skjold, jeg. Ok. Jeg trenger epler. I need me some apples. Skal vi se, jeg vurderer nesten bare å ta high ground med en gang. Nei, vi tar eplene først, og så kan vi ta high ground. For det akkurat nå er ganske low. Oi, shit, det er to. Tror vi går for han der først. Deilig. En rolig liten tag. Det var en tilbake der, var det ikke det? Jeg innbiller meg at det var en tilbake der. Så bare tar vi alle eplene der. Ikke stå så mye stille, Sander. Ikke stå så mye stille. Da kan du bli snipet. Da kan du bli snipet. Grymt! Kanskje det ikke var en til? Nei, det var ikke en til. Si noe rart, please. Jeg fikk jernteppe. Kan ikke stille meg sånne situasjoner. Ok, 14 igjen. Da tror jeg vi bare tar high ground på toppen her.
Eller jeg, halva. Oh! Det der er en nasty tag! Den der er faktisk nasty. Åh, man! Det trodde jeg var done for. Men det gikk fint. Brando, let's try. Nice, nice, nice. Hvor nasty var den taggen der? Den taggen var grov! Har du fått 100k playbutton? Den er i bakgrunnen der. Takk til alle som donerer igjen! Jeg får ikke sagt det nok. Dere er crazy. Dere er hjertelig crazy. Oi, halla. I foten nesten. Ah! Hvor er neste sirkel? Please, vær her da. På meg. Nesten. Du har thermal, jo! Stakk du? Nei. She's still there. Kan jeg snu den her veien, eller? Sånn. Sånn. Oh, nice. Så unødvendig. Døde du? Nei. Kan jeg treffe? Nå choker jeg. Hun har ikke sniper. Hæ? Hun sitter på samme sted hele tiden. Den dumme nisselua der skal jeg treffe. Kom opp igjen. Oh my god. Der vil du stå. Helt ærlig. Pick igjen. Bra. Nydelig. Hva gjør hun? HÄ?! Useriøst. Nei. Hva gjør jeg nå? Jeg skal ikke pick igjen, for hun der er... Hun er psyko i huset sitt. Oi. Where you at, girl? Bade. Hei, hei. Hadde du noen nice ting, eller? Du hadde ikke en dritt nice, faktisk. Og nå har jeg veldig lite liv. Hva gjør jeg nå? Oi. Oh, shit. Vi er ikke innenfor, Bertha mi! Hva er planen din? Jeg vet at stormen kommer. Jeg har ikke bare så... Åh, der ja. Jeg skal ta ut. Hvor lenge skal du stå der? Nei! Jeg har ikke noe... Ja! Best escape plan ever. Vi kommer til å dø av stormen. Brando, let's try.
Where she at? Oh. Der er du. Hun døde. RIP! Det var nesten choke. Kom nå, hva skjedde? Vi har én seier. Kan fort få en igjen. Hvordan ting... Vi har ikke en dritt. Det er det vi har, vi har ikke en dritt. Hva er der inne? Hun hadde jo faktisk ingenting. Wow. Sikkert en dude over her. Det er det. Jeg vet ikke heller hvordan jeg skal playe det her nå, for jeg vet ikke hvordan tredjemannen er. Og han pusher! Oh, deilig! Da fighter de, det er nice. Jeg må bare komme rundt til de. Prøve å finne noe med heals. Oh. Ok, greit, så da er det bare han igjen. Greit å bli hjemme igjen. Jeg har ikke mye liv, han får sikkert heale opp helt. Jeg tror det må bli sniper etter, ass. Nei, han kommer nærmere her nå. Jeg håper det er litt epler igjen her. Ok, han stikker innover. Han hopper, der er han. Skal vi se, skal du stå stille, eller hva gjør du? Nei, der kommer han. Oh. Nå vet han i hvert fall hvor jeg er da, det er koselig. Hallo. Hvor ble vi da? Jeg tror hun her vet hva hun driver med, ass. Hallo! Nei, nå er jeg død. Matt Stevens? Hørte ikke det kjent ut? Matt Stevens? Kanskje ikke? Nei, kanskje ikke. Men GG! Det der var... Nei, det ble for mye. Det ble for meget. Ja, ja, rip. Da blir det 8, 16... 16. Da blir det 15 da. 35. Ripperino! Sånn er livet. Når jeg ikke har noe med meds, jeg kommer i dårlig posisjon. Jeg vil si at det der var forutsetningsmessig ikke mitt game. Skal vi se. Sett på noe chilleren music til dere. Og så gjør vi sånn. Og så skal jeg bare en kjapp tur på Dudlydun. Straks tilbake igjen. Woop!
Er vi klar for en ny W, eller? Oi. Yeet! Trykker ready nu. Skal vi se om jeg sjekker gjennom donasjonene. Theo Larsen, måtte bare sjekke om jeg klarte å donere. Tusen takk for det, Theo. Mark Bøk, kan jeg få shoutout? Shoutout til Mark Bøk. Stripe, du fortjener min kjærlighet. Det er en YouTube-link som jeg vet ikke om jeg tør å trykke på. Preben Fossøyung, god jul. God jul til deg også. Håper du får masse fint til julaften. Det fortjener du. Ja, ok, greit. Vi kan ta sniper shootout etter den her. Det sa jeg kanskje etter forrige også, men ja da. Jeg likte forrige game da. Det var mye action. Ok, greit. Tar og hopper fotballbanen. Har jeg gått glipp av noe? Du har gått glipp av én seier. Alt står der da. Så du kan eventuelt spore tilbake inn til seieren. Du har gått glipp av en topp 2-plassering som var akkurat nå. Døde fullt fortjent igjen du som var mye bedre posisjonert og medda. Ja, det er vel så stort sett det. Jeg er ikke så bitter over forrige tape. Har du sett blockbuster-skinnet? Jeg har ikke sett det enda. Det har jeg ikke. Jeg vil ikke se det heller. Jeg venter med å bli surprised. Du inspirerer meg til å drikke vann. Det er positivt å høre. Det er godt jeg har en positiv innvirkningskraft også, si. Ser noe blått der borte. Er det noe gull her da? Hvis det ikke er en hagle, og det er ikke det, vet du. Det er en hagle. Halla, den er min. What? Ok. Nei, men da så. Jeg liker ikke fotballbanen, for jeg vet ikke hvor ting er. Dullekontoret er under renovering. Ja, den nye fotballbanen kom på forrige update, Miss Bettis. Nå tar vi sniper shootout. Sniper shootout. Er ikke sånn der scoped AR og sånt med noe? Det er litt trash. Det liker jeg ikke. That I don't like. Du er en noob. Nei, jeg er ikke noob. Det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Jeg er ikke verdens beste spiller. Det er jeg ikke heller. Men noob vil jeg ikke strekke meg til. Spiller du Clash Royale? Det gjør jeg dessverre ikke, altså. Du er passe. Helt enig. Jeg er passe. Hvor mange wins har du? Rett over 60. Shoutout til alle som ønsker shoutout nå. Jeg får ikke gjort det personlig. Beklager. På droppet. 3, 3, 2, 1, 0. Åh, jeg ville at du skulle inn i bussen. Men ja, ja. Ja, ja. Jeg husker når det var Clash Royale-hype i Norge. Det var good old days. Den hyper slang jeg meg aldri på. For det spillet likte jeg ikke. Fortnite derimot, det liker jeg særdeles godt. Brandula is trash. You crazy motherfuckers! Wow! I dag er det helt gærne, faktisk. Mark Beck, kan du please spille med seere? Sorry, det blir så rotet, ass. Det blir veldig rotete. Men takk for donasjonen igjen, Mark Beck. Du er crazy. Jeg tror jeg dropper Risky. Risky er fin, rett i utkanten, ved de trærne. Bam! Jeg tar den kista her. Sikkert flere som lander her. To i hvert fall.
C4 har jeg med meg hele runda, faktisk. Det kan være en kløtsjer. Kan spille du med Kaim, vi kommer til å få det til. Vi vet bare ikke helt når. But we will, we will. Hvorfor er det fotball her? Det er hele VM-fever på Fortnite også, si. Skal vi se. Her har vi en dude. Hvor mange ydmyke liv hadde du igjen da, kjekken? 2 eller noe? 12, ja. 12, ja. Morsomt. Han hadde så mye skjold. Men! Ok, vil dere at vi skal ta en til, eller skal vi ikke ta en til? Av sniper. Jeg må nytt skin. New skin. I'm thinking this. Ja, ok, greit. Da gjør vi det. Da tar vi enda en. Den sangen her var grusom! Her vet du. Ok, fatal. Hvem håper du har tatt signere i sommer? Å, det er mange, min gode venn. Vi trenger forsterkninger bakover. Jeg skulle gjerne likt å sette en ny keeper. Kanskje Stenchny tilbake igjen. Jeg hadde likt å sette en ny holding midfielder. Utover det føler jeg at vi er ganske godt coveret forover, altså. Det synes jeg. Jeg tror ikke vi trenger noen ny spiss. Aubameyang er fabelaktig. Lacazette har mye potensiale. Og ja, that's it. Jeg tror vi stikker bort hit, ja. Oi, her var det mange som landet. Oi. Jeg tror vi går inn her, ja. Nice, mini. Asch! Skal vi se her nå. Mye shit loot. Skal vi se, her har vi en dude. Jeg tror ikke vi klarer å treffe den der. Nei, greit. Hva synes du om Fekir-saken? Lettis. Jeg synes det er kjempemorsomt, ja. Åh, hunting rifle. Skal vi se, jeg bare luter litt mer. Jeg vil ikke inn i battle helt enda. Oh, nasty. Bort med det. Skal vi se, inn i skogen. Det her er ikke moden til å plukke opp masse kills på, for å si det sånn. The new thermal scope. Skal vi se, gutta fighter sånne gerninger. Alle har bare vanlige sniperer da, det er positivt. Der ja. Det er en plukknapp da, sånn. Æsj. Åh! Woo! Jeg tar det tilbake, jeg liker den! Hey, du sponsorer jo Norwegian! Nå kommer det snart opp. Snart. Real soon.
Hallo, sponsor. Fung. Der ja! What one word describes what you were like as a child? Fat. Oje? Oje? Takk, Norwegian! Ønsker velkommen, boys! Oh. Det her er helt krise. Hold oss litt unna. Au. Hun andre har så sin null liv. Hvorfor tar vi ikke hun? Hæ? Her har vi deg. Bam. Rett i balla. En headshot, så har vi der. Tørte ikke mer, nei. Der kommer du. Bam! Nå må jeg bare treffe med skuddene mine. Han er inne. Here comes that boy! Woo! Nei, den thermal er helt nydelig, den moden her, faktisk. Wow! Ikke dumt, ikke dumt, ikke dumt. Fire kills, ai, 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 caramba! Bom. Jeg trenger bare masse ammo på den. Hvordan blir jeg sponsor? Det kommer opp en sånn grønn knapp øverst på chatten, tror jeg. Sånn. Er det noe mer vi kan gjøre her, da? Ta på litt shield. Jeg vet ikke hvor dypt luta de stedet er nå, men... mye er i hvert fall luta, føler jeg. Jeg er syk. God bedring, kompis. God bedring. Halla. Nei! Slapp av, da. Tenker at det her er like godt. Like god plan. Opp med helten, alt sammen. Så kan vi heller ta det derfra. Det er ikke noe granater på den her, kan tenke meg. Du er bak der, ja. Hvor nøyaktig? Der, ja. Ja, ok, greit. Opp igjen, nå. Åh. Åh, shit. Peek, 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 peek. Opp med deg. Hvor er du? HÄ?! NEI! Så hadde den sånn den! Oh my god! Ja, det var siste. Det var siste med den. RIP. Ja, jeg tenkte at rushen var det smarteste. Isha, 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 bisha, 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 bosh. Vi holder det gående med en ny solo. Vi tar en ny solo. Den er så klønete, den shootout-moden. Fordi du må oppri med sånn der langdistansvåpen, og det er sånn, ja. Yeah. Ja. Yeah. Nytt skin, maybe a little bit of bright bomba. Yes. Ja, hva er fakir-saken? Google it, bro. Mm.
inn igjen! Du svarer meg aldri. Nei, Lasse Klausen, det gjør jeg ikke. Sorry. Dere kan ikke forvente at jeg får svart på alle! Slutt med det. Dere vet det. Dere vet det. Hvilke server? Det er bare Europas. Only normal Europa. Jeg tenker salty. Jeg liker den i ballongen. It's fancy. Oh, nei, sønnedgang. Savner du Wenger? Nei. Jeg er klar for nye eventyr med Unai Emery. Det er jeg. Hvilke tier er du i? Level 100. Wow. Hvordan er det ikke å lande allerede? Silent SMG. Eit, eit, eit. Vi må bare gjøre sånn. Det er på baksiden der. Wow! Det er lenge siden jeg har fått sånn frame drop. Men det fikk jeg der, gitt. Vi må få en ny seier, det er viktig. Det er viktig, men det er en seier, si. Hvor det går i fella mi. Kom inn da. Kom inn da. Kom inn da. Kom inn da, så skal vi se hvordan det går. Bam! Du hadde en blå en da. Det var derfor det var så kraftig. Nei, men da også. Nei, men da også. Oi, nå kommer det enda en. Han ser ikke fella. Han går rett inn, han. Kom inn, nå. Ja, nettopp. Woohoo! Hva, du gjør den, du, ja. Rekker jeg deg? Nei, da driter vi i det. Here come trash player! Deilig! Oi! Nå er det mye action her! Jeg er så død. Oh my god, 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 kom inn! Ned, ned, ned! Åh, hva skjer? Jeg aner ikke hvor mange som er igjen. Det er helt tydelig at noen kommer ned til meg nå. Eller nei, de er utenfor. Vent. Nå er jeg veldig fokusert. To sek. To sek, chat. Jeg kommer snart tilbake igjen. Er det en Erik Eirik Dalen? Halla, halla, halla. GG. Takk for deg, sjef. Jeg bare fokuserer veldig her nå. Skal jeg discobombe tryen til han her? Oh no! Jeg er død, jeg er død, jeg er død. Ja, der ja. Drit, ass. Du er trash. Du er trash. Ja, ja. Sånn er livet. Hæ?
Men igjen, Eirik Dahlen, takk. Takk for at du kommer innom. Setter pris på det. Oh, man. Nå må jeg opp igjen. Nå må jeg opp igjen, det er viktig. Hvor mange kills fikk vi der? Hvor mange kills fikk vi, folkens? Jeg husker ikke. Jeg husker ikke. Tromsø leder 2-1. Det er klasse. Det er moro. Det synes jeg er gøy. Ok, hvor lander vi? Hvor lander vi, folkens? Where are we landing, boys? Et kill, greit. Nice. Da gjør vi sånn, og så blir det 40. Det er på de store 40 som det skjer, folkens. Da får vi enda en seier. Vi lander i Pleasant Park. Rett ned i Pleasant. Eller kanskje Loot Lake? Nei, da lander vi for tidlig. Nja, kanskje. Nja, ua, ja, ua, ua. Nå lander vi høyt, også. Eller gjorde vi det? Nei, det går fint. Vi lander i Pleasant. Det kan bli action her. Det kan bli action. Ambisjonen er å lande her, men da ser jeg en luring. Jeg prøver å skremme bort. Det hjelper faktisk. Da gjør vi sånn. Du er en banan, det stemmer. Æsj. What? Var det der inne? Nå, få den. Please, hva hagler her? Åh! Han har pumpet. Deilig, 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 deilig. Tar den, den. Jeg tror det var en Raven opp her. Var det ikke en Raven? Åh, blå pumpe. Deilig. Jo, det var en Raven her. Åh! Liker det dårlig. Ja, den vil ikke lokke inn døra, nei. Greit. Banan eller eple? Banan. Oi, hallo. Hey! Kommer ned. Ja! Viktig treff. Viktig treff. Greit, da er vi i gang. Du er faren min, pappa Dulle. Det er helt riktig. Det er helt korrekt, min gode venn. Eller sønn, om jeg kan kalle deg det. Nå har vi litt lite meds, da det merker jeg. Chug-chug nedi her, det var gull. Hvilken sønn du spiller på? Europe, my friend, Europe. Alt er lute her, vet du. Hva sier Alexander? Halla, Alexander. Hva skjer? Jeg merker at jeg går i konsebobler nå. Veldig konsebobler. Det er flere her. Garantert. Ok, det er ikke lute her borte. Nice. Da tar vi det. Det er Lama Sør-Vest. Er det en prank igjen, eller? Og de har blitt nerfa. Altså, de har blitt nerfa skikkelig også. Det er drittrist. Chug-chug. Bam. Ok, jeg tar det.
Jeg har sett på deg siden 2K. Taker, sjef. Det setter jeg stor pris på. Oi. Halla, Shumi. Natta, Shumi. Det var litt trist, men du måtte dø. Skal vi se. Da gjør vi sånn, og så får vi full hel. Flyt! Vi gjør litt så greit sånn. Vi er innenfor sirkelen, det er nice. Ja. Nå er jeg veldig konsentrert her. Jeg har slutt på seier! Randuli is trash. Helt korrekt, Randuli is trash. Ok, her er det luta. Hvor andre steder er det luta da? Nei, da føler jeg at vi er rimelig i mål med lootinga. Det huset der er bare halvende igjen. Jeg så at det var en lilla... Nei, det poppet bare opp noe der inne. Jeg så at det var en lilla vendingmaskin, da. Vi kan gå og explore den. Se om vi har bruk for noe. Yeet! Jeg har tro på deg. Takk, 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 takk. Jeg setter stor pris på det. Hvor mange solo wins har du? I dag er jeg bare en, ass. Only Juan, Randuli trash I know. Åh, det er en nail launcher. Den vurderer jeg nesten å ta. Skal vi se. Det er en rocket launcher der også. Den tror jeg var wood. Og den koster vel 400 eller noe. Det tar vi med glede. Der ja, nice. Kom til papa. Bare tre skudd av det er bad. Men, men. Du kommer til å vinne en. Ikke si sånne ting! Ikke si sånne ting til meg! Hvor lenge har du streamet? Nå har jeg streamet i 2 hours. Tror jeg gjør sånn her. For det dobbelt pumpet klarer jeg ikke uansett. Helt sjansløst. Fire kills da, det er ganske greit. I hvert fall så tidlig. Du går til å tape, det er bedre. That's more like it. Kan du si Kieran? Hello Kieran. Gucci, my man. Rockets. Rockets er vanskelig å få i drops, ass. Er det sånn loot crate, mener jeg? I need more ammo boxes, where they are, where they at, where they... Ooh, Gucci. Bam. Det er jo ikke... Synes du det nye våpen er bra? Njæ. Det var bra i sniper shootout, men der er jo veldig, veldig begrenset hvor, hvordan våpen du har, da. Så, men der funket det bra. Hei, hei. Rockets, please. Hva er greia? Helt ærlig. Oi, enda en vendingmaskin bak her, jo. Trash! What's up, my man? Stikker opp på taket her, jeg. Oi, det var det flere som tenkte! Jeg ble litt sjokkert når jeg så den der, for jeg trodde ikke han hadde klart å stikke opp. Chilleren. Og så hadde du ikke noen rockets? Jo, du hadde litt. Er det noen andre som vil ha lyst på å banke deg, eller? Nei, tenk meg det. Tenk meg det! Kan du vise settingsa dine? Jeg kan prøve på det etterpå. Jeg bare glemmer alt. Jeg kan vise statsa. Settingsa mine er straight forward, og så er det... Hallo? Nei. Og så er det bare dobbelt 7 i... Jeg går for det droppet der, jeg. Dobbelt 7 i sens. Hallo, Ondur. Alt er gøy å se deg streame. Det er koselig å høre. Veldig koselig å høre. Hmm. Hvor var det droppet landet? Var det her oppe, eller var det der nede?
Der har vi dropp, midt ute i havet. Skal vi se, er det her nede? Eller droppa begge i havet? Ok, det er tagget. Det er veldig risky. Er det noen som går for det, eller? Jeg ser ingen. Skal vi gå for det? Ja eller nei? Vi har gullfamos liksom, så vi bader jo ikke på våpen. Nei, jeg synes vi har såpass bra våpen. Vi dropper det, vi dropper det. Beholde high ground. Stream off 3, det jeg planer om å gjøre. Jeg må bare få til en sånn skikkelig planlegging i hva jeg gjør. Litt mer sånn struktur i arbeidet mitt. Oh, enda en. Ok. What's your further plan? Oh! Rip. Det var mye som skjedde på liten tid. Alle tok veien min. Var det bare trash-våpen, eller? Nei, det er gullfam, ass. Den driter jeg. Den har jeg jo! Nice. Skal til Spania i morgen. Kos deg. Åh, jeg husker jeg var i Spania når jeg vant VM i 2010. Det var litt. Ja, du lar bli god, jo. Takk. Det er noen som er uenig. Men jeg setter pris på komplimenter. Oi. Bygging derimot har jeg litt forbedringspotensial på. Det er veldig sånn, det går i baner. Tar enda en, ja. Oi. Sit down, Omega. Kan noen skyte på den, eller? Rip. Det er en liten spirivipp der nede, også. Men det er spirivipper, så kan krangle litt. Jeg har tagget han igjen, i hvert fall. Oi, halla. Er du oppe i tre, eller hvor er du? Sånn, ja. Wow, slapp av da. I only need 2 shots to kill an Omega. Noen ganger 40. Men av og til 2. Push. Hvordan du lager trash? Han er der, ja. Ok. Peek meg, da. Lille lømmel. Ser jeg. Ok. Bam. Sånn. Åh, han stikker. Rip. Hvorfor er det ingen som vil skyte meg? Ja, jeg vet at du vil skyte meg. Vent, push noe meg. Nei, greit. Nei, nå er det snipe battle. Nå er det snipe battle. Wow, slapp av. Er det en på andre siden av elva der? Det er det. Jeg mente det var en på andre siden av elva der. Jeg har launchpad, det er derfor jeg ikke stresser. Vi skal langt over, bro. Kom igjen nå, opp igjen nå, opp igjen nå, opp igjen nå.
Opp igjen da. Opp igjen da. En siste. Så må jeg gå. Skal vi se. Bam, bam. Snakkes! Hei, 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 hei. Da flyr vi. Vi tar oss en liten flytur. Ha det bra, min gode venn. Vi ses kanskje senere. Jeg må gjennom tiltet. Det er chill. Kan vi ta ikke noe bygging? Vi har faktisk gjort det på kanalen til Rakkerstreker. Så check that out, if you haven't already. Oh. Litt disco disco. Jeg vet ikke, jeg har ikke noe oversikt her, så jeg bare beiner pent igjennom, ja. Ha det bra. Vi går for droppet. Der har vi den. Oversikt. Er det noen der oppe? Her kommer en dude i hvert fall. Rip. Åh, han har så litt liv igjen. Oh. Pick igjen. Prøv. Tomato man. Vent, jeg skal bare ha gullsniper, og så skal jeg ta den. Ja, hva skal du? Herregud, for en pest han plager. Opp med deg. Jeg fyr nedenfor, jeg så det. Oh, rip, han blir pushet. Det gjør jeg jo. Det er han! Det er han! Hå? Yes! Da kan jeg egentlig tape gamet. Jeg er i. Rip, han vet jo hva det er der. Hvor er de? Er de der nede? Oi, Rip. Kom opp da. Ikke pikk så lenge, bror. Jeg vet, jeg er helt grusom på det. Åh, der er den! Åh! HÄÄÄ! Så der er den to, jeg tror det er noen nede i tiltet. Brandula is trash. Let's see. Ok, de er bak der. Jeg vet at det er noen nede i tiltet. Nei. Nå må jeg playere cool. Playere real cool. Oi, halla. Rip. Halla. Jeg kåler at jeg kommer der. What's your plan? Hvor skal han? Åh, han stikker bort dit, ja. Nasty. Jeg har en rocket igjen. Make it count. Jeg blir for sulten!
Jeg håper ikke han har mye mer meds. Men det er bittert å la han gå. Jeg skal bort dit, ok. Hey, Lodesario, halla! Han stikker inn der, jeg vil egentlig ha han! Jeg vil ha blod! Jeg har ikke launchpad engang. Jeg har ikke launchpad! Hva gjør jeg da? Skal vi se her nå. Hvor er godt folket? Jeg har lyst til å slakte han her først. Der er han. Haha! Åh, det var en annen igjen! Jeg vet ikke om det er... om han duden er der inne fremdeles. Men da finner vi en senere i så fall. Opp på toppen! Oh! RIP! Nådeløs burst. Hvorfor stikker du ned? Du hadde high ground. Oi. Ja, det var litt av et byggverk. En til. Det er to igjen. Ok, hvor er siste? Hvor er siste? Nå er jeg i posisjon, vet du. Oh. Det er han! Det er han! RIP! RIP! Die! Oi! Pepe! Pepe! 13! Wow! Yeah! Den er solid. Vi er på 3000 viewers. Håper du likte gamet. I really hope you did. Because I sure did. Skal vi se. Da må vi ta pluss 13, da er det 53 da. GG's in the chat. Det var ikke fake logo til Sara, nei det var det ikke. Første game jeg så på vant du. Takker, takker. Koselig at du kom innom, mener jeg. Bra jobba, takker, takker min spetta. GG til alle sponsorer og GG. Nei, vi er ikke ferdig, vi er ikke ferdig. Nei, nytt skin, skal vi se, skal vi prøve noe nytt? Åh, dere kommer til å hate det her. Nå skal jeg sjekke alle donasjonene her, skal vi se. Det er Marbek som donerer igjen. Kan du sjekke streamen min, Mixer.com? Ikke stream på Mixer.com, ingen ser på det da. Hakkaren hadde gullsniper din, sau, goddamn. Ja, men han hadde gull semi-auto, så det var ikke så bra. Nevermind, du vant uansett. Du vet! Slapp av deg, bro. Jeg har full kontroll, bro. Skal vi se. Dere kommer til å hate meg. Men det tåler jeg. Men hvor pleide han duden? Fordi han siste, han gikk jo inn i det, inn i Tilted-bygget. Rart. Han gjemte seg bra. Hvor mange games har du spilt i dag? Jeg har spilt en god del. Savner du den fineste i hele verden? Åh, en OG ser der altså. Hvorfor streamer du så mye? Jeg vil se videoer. Streaming er veldig inn, og jeg synes det er veldig moro å streame nå. Du mistet nesten 1000 seere. Sånn er det. På Endgame har man veldig mange seere. Bra, Dulle. Takk, Lloyd og Sara. Det er fake, Lloyd og Sara. Ninja er i chatten. Ja! Skal vi se her. Bam.
har vi oppi to seire. Skal vi se, jeg vet ikke hvor mange vi fikk sist stream, ja. Jeg ligger her på risky, vil han ha risky. Se, dere kommer til å hate meg. Dere kommer til å hate meg. Se på chatten nå, dere kommer til å klikke chatten. Ripp, det er så lenge siden jeg brukte skin her. Og alle sammen er sånn, hvorfor bruker du det? Du kan ikke bruke den skinnet! Jeg syns til skinnets forsvar at det ikke er så fattig. Det er ikke så fattig. Jeg tror jeg lander her først, og så kan jeg heller gå ned til de to kistene. For hvis jeg får... Åh, shotgun! Halla! Jeg garanterer noen som lander på de trærne her. Eller kanskje ikke? Ok. Det skinnes der, Ash Rustlord, Ash... Alle sammen klikker! Altså, alle rundene som vi har landet i Pleasant, eller det er de rundene vi har vinnet på, faktisk. Tenk å hate på Rustlord. Det beste skinnet i hele gamet. Det er ikke seriøst, ikke ta meg for god fisk på den der. Oh. Skirt. Yeah! HÄ?! Ja, løp. You better run. Halla. Å, han har pumpe. Jeg så han bare pointa den der barrelen på meg, og jeg ble litt redd, men det gikk fint. Jeg tror han tok sånn 20 damage eller noe. Rip-pumpe, rip. Liker faktisk skinnet der. Ja, jeg også. Jeg synes ikke det er så grusomt. Alle bare begynte å hate på det helt voldsomt. Jeg bare... Why are you hating on my man, Rustlord? What? Har det vært den her inne? Det liker jeg dårlig. Hvordan får du wins opp i høyre hjørne? Jeg har lagt det til det selv. Jeg oppdaterer den manuelt. Bring the Rustlord hype back. Oi, halla, baby. What's your plan? Hvor ble vi av? Hun er bak her. Oi. Skurt. Double head chat. Skal vi se, hadde du noen snacks da? Nja, litt grann. Jeg bruker ikke den, så da bytter vi bare den her. Sånn. Rustlord er kult, men Omega er bedre. Å sammenligne de to er kanskje litt ekstremt, men... jeg synes Rustlord får ufortjent mye hatt. Litt sånn som LEA. LEA er en Rustlord. Continue fyller år i morgen. Det er jo koselig. For dere, så gjør jeg sånn her, og så tar jeg rett og slett med meg den her. Fordi dere vil sikkert se at jeg spiller litt med den. Men jeg synes ikke den er noe bra, ass. Ikke noe i det hele tatt. Da er du defekt. Ja, jeg er kanskje litt defekt. Tulla, jeg tar den tilbake igjen. Jeg gidder ikke han. Sånn, der har vi den. Hva er kill-rekorden din? 15. Du er deilig, kan du se navnet mitt. Emil. Hei, Emil. What's up? Halla. Halla! I dag er vi på masse viewers, ass. Takk for det, dere er crazy motherfuckers. Hvor gire er vi på VM? Hvor gire er her? Altså, fra 1 til 100, hvor gire er vi på, hvor gire er vi på VM-chat? Helt ærlig.
Hvor gira? Oh. Jeg tror at det blir å ta med seg minis, altså. Oi. Så. 100, ja, jeg kunne tenke meg det. 99? Tenk å ikke være på 100. Det er helt sykt. Ja, der er mye 100. Det liker vi. Det liker vi! Å, se hvor fin den der timelineen min er. Hvis jeg bare hadde en grå hakke, så hadde det vært mye bedre. Nei, nei, det er skinnet. Jeg skulle jo si, nå er det lenge siden noen har kommentert skinnet. Men der kom hun. The Rust Lord. Det var en søster som dabba av dansevideoen min. Det setter jeg stor pris på. Det er koselig. Den har fått litt hets, men det er forståelig. Det er en dansevideo, så det er bare å forvente seg. Jeg så noen flere minis her inne. Oi. Ingen bryr seg om Coutinho etter at han snakket i Barca. Altså, jo. Men tingen er at han har bare ikke så mye søkelyset, ettersom at det er ikke så mange som ser på La Liga. Det er bare facts. Det er ikke sånn at jeg prøver å rollspille i liga, men det er bare straight flipping facts. Oh, det har det vært noen her, ja. Ok, ok. Egentlig er det litt chill at det ikke er så varmt nå. Men samtidig synes jeg det er litt dritt. Fordi da er det liksom ikke sommer. Men sånn streaming og videomessig, veldig greit. Hva ønsker du for resten av videoen i morgen? FIFA, World Cup pack opening. Eller en Fortnite-video med squads. Det er opp til dere. It's up to you. I am your slave. I give you what you want. Jeg har ingen venner med deg. Det er koselig at du sier, men det er egentlig litt trist også. Fordi det er sikkert noen som vil være vennen din. Det er det garantert. Ok, den lar vi ligge. Hva skjer med sirkeren da? Vi har megagull nå, jo. Oh. Det har vært krig i tomatobyen! Fortnite, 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 Fortnite. FIFA. Oh, den er jevn! Jeg tar et sted som papir med meg selv etterpå. Begynner å få mye materials her, det er bra. Vi går innenfor sirkelen. Må avslutte nå, den er grei, den er grei. Jeg kommer til å legge streamen, så da er det bare å vente patiently. En busk! Skal vi se her nå. Er det noe som fremdeles er her, eller? Det var ikke så mange mennesker her nå, gitt! Oi. Det er kløp på nesa. Hvor lenge skal du streame? Jeg er veldig usikker, ass. Akkurat nå føles det som at jeg kan fortsette lenge. Så jeg tar det litt sånn det kommer seg. FIFA fordi du har så bra packluck, og det er morsomt å se på. Jeg har ikke bra packluck, det har jeg ikke. Men! Den packlucken i morgendagens video er rimelig grei.
Han er noob. Åh, det var nesten, oh my god, slutt med det der. Slutt med det! Jeg bare tar en kjappen her, ja. Nei, ikke skyt meg, ikke skyt meg, ikke skyt meg! Det gikk så fint, dette. Det er noen andre som har lyst på DENG! Nei, lite av det. Jeg klør så sinnssykt på nesa. Kan noen komme hit og klør meg på nesa, please? Så du Jay Sander pakket Messi? Det gjorde jeg. Det er en helt sinnssyk pakke. Jeg pakket nesten noe like bra. Så det er action der borte. Han plukket opp thermalen min, han. Den jeg la frem, da. Ok, vi playerer litt cool denne runden her. Her blir det back-to-back, da. Vent, kommer vi fresh ut fra en seier? Jeg husker ikke helt. Hvor er de? Er de tomato? Vent, de er der nede. Oi, der kommer det enda en. Hitmark! Skulle sikta på hodet, men det ble lite av gitt. Men det var jo enda en da. Det var jo ikke han som drev å skjøte på jo. Halla. Hvem var det? Det var en annen en. Oi, han escaper! Åh, der ble jeg oppriktig veldig redd. Oi, hei. Stikk. Bort med det. Jeg gidder ikke choke på den måten da. Æsj. Det er to. Der kommer han. Han stikker faktisk. Pinner det! Oi, neste sirkel er innenfor også, jo. Dette blir spennende. Skal vi se her nå. Jeg legger meg helt bakpå. Useriøst. Dårlig skudd. Hallo? Is it me you're looking for? And I wonder what you are. Dulle, kan du rulle? Sef, kan jeg rulle? Kjempegod på det. Oi, hei. Det er hun jeg traff. Jeg vet ikke om jeg har rekt å heal opp. Æsj, den pikingen her gjør meg litt stresset. Randoli is trash. Hun fikk ikke drept han. Oi. RIP! Ok, da pusher vi. Hvor er du? Åh, hun er der borte, ja. Nei! Oi, rip! Shot down! Oi, shit. Åh, shit, nå kommer det enda ut. Åh, han skyter oss ned, han skyter oss ned, han skyter oss ned. Ned! Escape. Jeg må bare løpe, jeg. Tenker at det er like god plan. Der, ja. RIP. Jeg tror det er en sniper her nå. Han er bak der, ja. RIP. HÄÄ?! Så forbanna PISS! Det der er så kjedelig, så kommer du og tar den killen der også. Jeg håper noen skinner tar du.
Ta en Oskin! Hun jo så trash. Bad, bad. Ok, greit. Da gjør vi litt så greit sånn her. Og så tar jeg og fyller på litt vann, ja. Jeg tør å fylle på litt vann. I'll be right back, people. I'll be right back. Filling this up. Back in business, back in business, back in business. Nå spenner vi hest, ja. Ja, men da så. Brandula is trash. Oi, det var ikke meningen. Sånn. Takk til alle som donerer, det helt crazy. Da har det vært helt baluba. Ghost Dakotas, please sub folks. You know what to do. Det så pissy, kanskje vant med RPG. Ja, men det der var build fight. I sted hadde jeg vinnit uansett om jeg hadde brukt RPG eller ikke. Men! Sånn er livet, sånn er livet. Ok, greit. Nå tar vi rett og slett og fyrer løs på en igjen. 3, 2, 1, sånn. Nå kan jeg bytte skin nå. Hvis dere er giret på deilig skin, så skal jeg finne et ditt deilig skin, jeg vet det. Dette blir bra. Dette blir moro. Sånn som de sier på Sondre og Papsiansk. Hoi! Mitt bedre, mitt mye bedre. Det har jeg ikke sagt noe på. Hvor mange ganger har du vunnet nå? Fremdeles bare 2. Jeg må oppdatere de her også. Skal vi se, nå kan jeg prøve å spille med musikk, faktisk. Nei! Nei, vet du hva? Skal vi prøve en runde med musikk, liksom? Skal vi det? Tør vi? Ok, greit, jeg kan prøve. Jeg vil ha det fatal. Det mange av dere som sier nei også, da. Nei, nei, ok, men da skruer jeg da, chill. Ser dere det deilige skinnet mitt? Hæ? You like it, you like it, like it. Damn, det var mange som landet her, jo. Ok. Wow, bad! Ja, men... Åh, herregud. Hagle der inne, please. Please. Åh.
Nei, jeg må bare stikke. Jeg må stikke. Kom inn nå. Kom hit. Oh, shit. Kom her, Omega Baby. Skal vi se. Jeg må bare se om det er noe andre våpen her. Han hadde hagle, så jeg. Og det er litt bitte krise. Du svarer meg aldri. Nei, Sigrid, det får jeg ikke til, dessverre. Når det er såpass mange i chatten, så blir det litt mye å svare på. Og da henger ikke dullepappa med. Omegaen er fremdeles inne i skogen. Oh. Helle! Åh, drittvåpen! Trenger mer subs og har dritlyst til å spille med deg. Wow! Nuke oppi det der! Det er chill! Ghost Dakotas, tusen takk for det. Dessverre så er det ikke slik at du donerer for å kunne spille med meg. Men 169 kroner! Kappa, jeg liker donasjonen, så er mounten forresten. Oh shit. Kom her da, dårlig Omega! Og så er det enda en her, og så er det enda en her. Herregud. To der, ja. Fin sandwich! Bra boys, dere er flinke! Jeg blir forbannet. Så. Vi har lyst på en seier til. Vi holder det gående. Oi. Bra, fortjent død. Sånn er det. Heter du Sander? Det stemmer. Hva er den Bama-baggen du har i bakgrunnen? Det er bare fra Eat Move Sleep, som jeg er ambassadør for. Hvor blir det Winsa? Nei, det er litt vanskelig. I dag satt det ikke helt. Hvor skal vi lande i det der, people? Skal vi se? Skal du gjøre med musikken da? Sånn, ja, med den. Nei, da lander vi i Pleasantiet, for det er der vi har fått seieren vår. Den beste YouTuberen, tusen takk for det, Adrian Bonde. Tusen takk for det. Paradise Hotel suger. Det er en subjektiv mening som du skal helt fint få lov til å ha. Vil du bli med på TSM? Det er jeg ikke god nok til, dessverre. Det er jeg ikke. Legger du denne? Det stemmer. Vi har snart holdt på i 3 timer. Damn! Men takk igjen til Ghost Dakotas for en svær nuke på 169. Kan vi få litt hype, folk? Kjomien! Kan vi det? Ikke noe her, nei. Yeet! Åh, chill bandasjer. Åh, yeah. Åh, yeah. Kan jeg få shoutout? Shoutout til deg, min gode venn! Hvor mye var det på? Nei, i dag er det for meget for dullen, altså. I dag er det for meget. Herregud! Så mange duks! Jeg blir gæren. Jøy! Her! Du er under her, jeg vet du er under her.
Helle. Nå. Så lite han vet om verden. Ripp lille no skin. Kom på dulle, kan du si hei, Sander? Halla, Sander. Hva skjer? Håper du har det bra. Håper tilværelsen er god. At du trives. Oi, halla. Jeg så deg. Da snur vi. Så skal vi discoen til døde. Jeg kan lukte litt disco. 80-tallet lukter. Skal vi se. Where are you at now, bro? Nei! Jeg har ikke noe med det. Jeg må opp her. Nei, ikke mer bygge meg! Slutt! Ta på døren, det legger. Da tar vi refresher streamen, faktisk. To sek, jeg skal bare gjøre sånn her. Og så sånn her. Der har vi den. Ta refresh streamen, people! 3, 2, 1, go! Helle! Helle! Du kan si Brumunddal er best. Brumunddal er best. Det er sikkert min gode kompis Stanley Bjørnbakk veldig uenig, men sånn er det da. Making error, ja, chill. Omega er stygt, det er jeg uenig. Har du Omega? Maybe? Maybe? Du er stygg og pen. Takk, takk. Ha det, se mer i morgen. Det er helt greit. Jeg tror vi streamer litt over 3 timer, og så tar vi kvelden. Jeg har lyst til å prøve å få et 3v win, men... Ingen selvfølge. Takk for nok en ny Psycho-donasjon, herregud. Ghost Dakotas med nuken! Åh, jeg glemte det! 170 kroner, Ghost Dakotas, svær shoutout til Ghost Dakotas. You legend, med 40 kroner etterpå. Bro, bruk pengene dine, Weast. Bruk det, Weast. Weast, mann, Weast. Ok. Tid for å lande i tiltet. Oi, det var veldig sent, men ok. Det lukter tiltet, det lukter tiltet, det lukter tiltet. Oh, oh. Oi. Halla, boys! Her var det mange mennesker. Nå legger det på meg, gitt. Herregud, for noen sinnssyke greier. Åh, klarer jeg å hoppe inn her? Ja, nydelig. Hopp. Hopp. Yee! Opp! Det er en til du der oppe. Er det noen flere, eller? Greit. Du er for god for tiltid. Ja, det er godt poeng det der. Oi, shit. Hagle. Deilig. Hva skjer, det legger? Å,
Au. Det var ikke gjennomtenkt. Rip han så hva det er, stakkan. Nå hører jeg ikke hvor han er! Sjekk nå. Skurr! Jeg må bare prøve å senke noen materialer her nå. Oh. Nå er den en over meg. To over meg, kanskje? Oh. Æsj, han overtaker. Jeg burde egentlig bare baile. Ja, vi bailer. Blir for dumt. Nei! Hvor er du? Bare stikke nå. Åh, der er han. Åh. Han er veldig liten, mann. Sjekk nå. Hjøyt! Åh. Åh, du er low. Ja, vi pusher han. Wow, det er så mye man tar fall damage for. Nighty nighty. Sleep tight. Shit, det er 1500 som ser på. Det er many people, I know. Very many people, yes. Oh, lite meds. Mats, men jeg, sorry. Og meds, egentlig. Chug, chug! Boom! Nei. Det er litt for mye å be om. Oi. Shit. Hvor er du? Og der er han. Oh! Herr! Snackass! Oi, nå kommer det enda han. Jeg hørte en til. Jeg tror ikke jeg luter her da, det er chill. Sånn, der har vi den. Chug-chug er ikke gamer lenger, jo. Er det ikke det? Så hvis jeg hadde vært useriøst å ta ut. Jeg er i samme game. Kom og ta meg da, bro! Det er det å vete når man skal stikke også, da. Jeg trenger mer... mer skjold. Veldig sårt. Er det på tide? Det er muligens på tide, altså. Jeg har liksom ikke noe skjold. Vi går på baksiden og sjekker om det er noe loot her. Ok, oi. Hallo, no skin. Og rip. Hvor trash er det spillet her til tider? Nå spitter jeg over hele tastaturen mitt. Å, fy skjevarte, den der var provoserende. Jeg har siktet midt på den! Forbanna dritt! Åh, nå begynner jeg å bli... Nå klikker det snart for meg. Jeg tenkte, ja, sjef, jeg trenger ikke gå i cover for det der. Er det dummeste det? Er det dummeste jeg har sett? Wow! Det er ikke alle som er dårlig. Nei, men det der var ikke bra gjort av han. Det var ikke bra gjort av han.
Det er ikke min feil at blue min på en blå AR er balle. Jeg gråter. Se, det er en tåre som ruller ned over kinnet mitt nå. Jeg gråter. Åh! Jeg satt drekka i feil høl. Åh, det der var... Jeg trodde jeg skulle dø. Åh, man. Jeg trodde jeg skulle dø. Nei, så dere at jeg gråt? Jeg gråt! Nei, da blir jeg litt av tur til Greasy, da. Åh, man. Tenk å kunne dø av vann. Åh, herregud. Hello, gravy boy. What's up, my man? Graven. Graven. Hyggelig at du kommer innom, kjompis. Vi holder på i soon 3 hours, så jeg vet ikke hvor lenge jeg holder på. Men for deg så skal jeg holde på litt. Her var det kjempebra. Yes! Kan vi ha 6? Nja! Nja, det synes jeg er veldig stor forpliktelse allerede så tidlig i forholdet vårt. Vi har enda ikke sett hverandre, så det kan være et lite problem. Du har mange kills totalt sett, da er det ja. Men det har jo vært et par games, jeg vet ikke hvor mange... Jeg er en deagle, hvis han har en hagle, så er jeg død. Gi meg hagle. Oh, guess who's dead now, boy? Hvor er du? Lille pøbelunge. Tenk at jeg holdt på å dø. Tja! Ja. Jeg gråter fremdeles. Your love is a wild card. Yeet. Åh, der er du. Åh, lille pøbel. Kommer du her til pappa Dulle? Hvor er du? Du tar den ruta der, ja. Da antar jeg at du er i det huset der. Helle! Ok, ser du hvor trashy den der sniperen er? Helt elendig! Bort med deg! Slipp ditt våpen! Ja, ut! Ja, du hadde chug-chug. Jesus, det var nesten hjerteattack igjen det. Oh, this sniper is so bad, I want it gone from the game. Se, og så finner vi igjen den, ja! Ok! Spill med Ruben og Sondre. De studerer nå, er i eksamensperioden, men når de er ferdig, gerre. Garanteret, min venn. Hva synes du om russeråter? Dritt. De er ofte fengende, men de er dritt. Your love is a... 22 damage. I like. Hvor ble det av Far Cry? Det forsvant litt, gitt. Kanskje jeg tar en sånn... At jeg fullfører... Fordi jeg har ikke spilt noe nesten siden siste gang. Jeg har vært så travel. Men jeg tror fint at jeg tar en stream der vi fullfører hele spillet. Jeg tror det er en god plan. Åh, shit, det er jo grenade launcher. Den tar vi. Sånn. Jeg kommer til å fullføre alle resistance points'a på de gjenfeirene, som jeg tror er... Jeg husker ikke hva de heter engang, vet du. Jeg har glemt hele navn. Det er helt sykt. Rip.
Hørte en til. Det var en liten pøbel her. Jeg synes det var en liten pøbel i området. Hvor er du? Det gjemmer seg så mye her. Feels bad, man. Ja, det klarer vi. Vent, er lama? Nei. Tenk å ikke ha sett lama i da. Det er bad. Oh, enda en sånn en, ja. Nei, da dropper vi det. Skal vi heller gå ned i kjelleren. Det er på dass, det. Feil. Spray paint that shit! Sånn. Geit! Yum. Rip eagle. Se. I know my stuff. Lama er ikke gamen. Har de fjernet lama for godt? Nei, tror jeg ikke på. Ikke si sånt. Ikke si det. Har jeg hørt noen? Nå tror jeg vi bare tar beina fatt. A way out. Det kommer til å skje. Det kommer til å se. Kan si Emma. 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 Enda en stor sånn. Nei. I think I go with mini snow jokes, I don't. Hadde jeg hatt flere minis, så hadde jeg droppet the big shield. Men kanskje vi finner noe mer. På veien bort til Greasy. Nei, Shifty, men jeg klør så sinnssykt på nesa. Det er noe sånn kronisk i da. La meg ikke fjerne. Nei, bra. Ikke slutt. Du skylder meg bare så pranksters. Rip no chest. Your love is a... Ja, det vet jeg. Jeg vet at de har downgraded til sånn 200 per materiale. Men... But still, it's pretty funny. I love me some llama. Oi. Oh. Oi, hallo. Så han meg, eller? 100%. Vært der, jeg tror at han ikke så meg. Don't you... What?! Watch your back, woman. Nope. Nei, resten er greit. Hype for VM. Oh, yes, my friend! Oi. Enda en. Jeg henger helt med. Hey, drop from above. Shit, jeg plukket opp. Nei! Jeg plukket opp feil skjold. Ja. Feels bad, man. Det er ikke så mye å gjøre med det nå. Dere har sikkert klaget på meg i chatten allerede. Sorry, jeg vet det. Kommer den? Der kommer den, ja. Hallo. Oi, shit. Damn! Hella! Ok, greit. Da droppet vi Big Shield-et. Noe som er litt trist. Men you live and learn.
Sometimes the hard way, which I did now. Sånn. Jeg har ikke møtt én god med det skinnet enda. Ikke én. Wow. Vi har veldig lite resources nå. Det må vi gjøre noe med. Kommer sikkert å komme en over meg. Typisk. Du er god, takk. Jeg er helt grei, helt ok. What? Var det bussen? Ah, der da. Hva gjør vi nå, da? Wow! Hva? Ah, det har ikke vært den før. Hvor er resten, da? Where are the rest of my people? Var det noen som bygde der nede? Kanskje ikke? Nei, ok. Oi. Nei, men, bygg bedre. Sats på at ingen kommer bak oss, og så tar vi det derfra. Eller... Nei, du. Følg med litt bak, bare. Skal vi streame lenge? Vi har streamet lenge. Vi er snart på vi er over 3 timer nå. 3 timer og 9 minutter er vi på nå. Your love is a... hei, hei. Hvorfor gjør jeg det der? Dum er du. Nei. Tenk! Hopp, hopp. Venter til Sirkan kommer inn, så tar vi det derfra. Noen som velger å følge etter meg? Noen som tør det? Nei. Tenkte meg det! Tolv igjen, ok, ok. Oi, hei, hei. Jeg må bare følge meg bak, jeg er paranoid nå, jeg. Åh, han løper opp dit, ja. Nei, det er alt for langt. I don't get that. Oi, rip, han blir tatt igjen. Oh, damn, boy! Oh, hallo, wow. Du fokuserer på meg, du, ja. Ja, følg med, du. Oh. Rip. Hey. Ja, de kan bare slå løs kløra. Skal vi se, du, der, ja. Sånn, og så stikker vi. Adios, amigos. Oi. Toodaloo. Du er 100 ganger bedre enn LJ. Takker, mann. Oi, hei. Hva tenker du skal gjøre nå, hæ? Tenker du at du skal overleve, du, hæ? Må gare ha sett meg. Der, ja. Hei. Rip. Jeg har ikke noe long distance, så derfor pusher vi. This ain't no game for children. This is for pure men! Where are you at? Er det bak oss nå? Chillen. Nei, jeg dropper ikke ned til det. Nå dropper jeg ned til det. Bam! I don't like it. Men jeg liker den, da. Takk skal du ha. Har du noe mer sånn, da? Ok, greit. Det gikk fint. Woo! Ok, da var hudet. 80 igjen. Heit. Dennis er teit her. Ser! Er Dennis her? Følg med nå, Dennis, baby. Skal jeg vise deg. Klasseferdigheter! Your love is a wild stone. Tror du Norge vinner VM? Ja, bro! Oi. Hallo?
Hvor er du? Oh. Litt skummelt. Treff inn da! Oh, det var veldig gjennomtenkt, veldig. Yeah! Hæ? Det er dagens verste prestasjon. Ok. Det var bad. Det var bad. Tenk å ikke treffe der. Wow, Kurt! Men jeg skjønner ikke at den traff det siste skuddet, det gjør jeg ikke. Oi. Det var min lyd. Det var også min lyd. Ok, vi tar en siste match. Det var trist. Wildcard. Okay. Bam. Eit. Siste runde, er vi klare? Vi dropper i Fatal. Skal vi vinne hele driten på tide. Skal vi se sånn, og så gjør vi 72 blir det da? Ja, stemmer. Nei, 73 blir det. Sånn. Wow, oi. Synes du Nuborg er noob? Nuborg er ikke topp 120 i verden. Det er det ikke. Skal vi se, skal vi hoppe ned i... Nede i en av de der. Jeg tror det er fint. Nå dropper vi veldig høyt for en bizarre grunn. Hei, hei. Vi dropper i de her. Åh, skar! Nei. Oi, det var veldig bra. Your love is a wild card. Hvorfor står det 73 og 2? Fordi vi har fått 73 kills, og vi har fått 2 wins. That is why. Yeet! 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 Oh. Ai! What? Hvor ble det denne mannen? Oh! Hvor er den? Er den foran meg eller bak meg? Oh. Hei, oi, jøyt, jøyt, det var forferdelig granater. Oh! Nå kommer den. Oppe her. Strats! Oh. Oh, det er en Omega. That little Omega baby. He doesn't know what is gonna hit him. Hei, jøyt! Vi kan ikke avslutte på det. Det er uaktuelt. Uaktuelt! Wow. Tok du så lite liv? Ok, greit. Det er jo... Det er greit, det. Bare 73 kills. Synes det er litt dårlig. Det er en subjektiv mening. Det er helt greit, det. Wildcard.
Kan du danse pompon? Det får jeg ikke til. Det klarer jeg ikke. Og så skimmer du nå. En liten Black Knight? Ja, det liker jeg. I like it. Oh, det her en god kombo. Oh, jeg skal egentlig ikke bruke det, men jeg bruker for det. Loki sur over kommentaren med Kilsa. Nei. Ja, men det er mye trash-kommentarer, men det kan jeg ta. Fordi det er veldig mange bedre enn meg på YouTube. Det er det. Og det går fint. Men trash går jeg ikke. Hello boys! Nå skal vi lande i... jeg tenker... Tilted, kanskje? Tilted? Eller vi overlever lenge. Risky? Tilted. Er det mulig å bli målt på en eller annen måte? Ikke egentlig. Det er veldig strukturert og fint i chatten min. Miss Beta gjør en fantastisk måte som jobb som mod, mener jeg. Det var munnfull. Så ja, hun gjør det veldig bra, så jeg trenger ikke noe flere. Hun er så å si innom hver stream. Jopp. Jeg bursdag på søndag. Kan du si gratulerer med dagen på forskudd? Gratulerer med dagen på forskudd, Martin Hunnes. Hvem er du på i VM? Argentina. Por que Messi? Ok. Kom her. Takk. Nei, ok. Åh! Vi har gitt her en. Nei! Useriøst, jeg prøver en gang til. Ok, nå er den under meg. Sjekk nå. Ok, greit. Strats! Oi! Åh! Hei! Sånn, ja. Takk for skjoldet ditt. Den har faktisk blitt effektiv, den der godeste granaten der. Eller granaten. Jeg vet ikke hva du skal kalle det engang. Noe. Oi, hei. Nå vurderte jeg egentlig å ta den med, men ok. Nå får vi bare overleve uten. Helle. Hvorfor løper du? Why are you running? Han rønner opp, ja. Nei, det er litt dumt. Tenk at jeg overlevde mot en SMG med den der shitty grå tacken. Bort med deg. Bro, det er beist. Takk, bro! Helle. Ok, da går vi tilbake igjen og plukker opp resten. Har du lyttet alt her, eller bro? Ser sånn ut. Hadde ikke jeg full shield? Jeg bare spiste de kulene der. Bondages. Du vet det kommer norske fotballdrakter. Hva mener du? I don't know what you mean, man. Nå hadde jeg rekt å roe meg litt, det! Kan jeg bli mod? Jeg er spennende på å se hvem det er etterpå. Tusen takk for Nuke, ditt sinnssyke menneske. Hvor? Oi. Er noe på toppen? Er ikke mer å bygge med. Det var en du der. Skal jeg komme og gite? The Yeet Party. Yeet! Det var ikke mer. Helle.
Escape. Hallo. Jeg må ha det skjoldet her, og så må jeg stikke. Ja. Sånn ja, fint. Nei, men ned da. Oi, nå står det åpent. Det går fint, det går fint. Med opp. Oi, oi, oi. Finky Boy Games, hallo. Hello. What's up? Håper du har en fantastisk dag. Er det mandag da? Fantastisk mandag? Ja, fantastisk mandag. Oi, halla. Åh, so good pistol. Den legger liksom. Oh. Oh. Den reagerer nå! Den trappen satte jeg den halvtime før den kom, men den måtte... Slår den alt for sent? Ok, one last game. One last game, det her er definitivt det siste. Ok, nå lander vi på et litt mer low-key sted kontra Tilted. Det høres ut som en sang som Dude Perfect kunne brukt. Dab. Yeah. Dab. Dab. Hi. Slo Tromsø Rosenborg, eller? Brandula is trash. Jeg må sjekke donasjonen nå, ja. Det er Ghost Dakota som har donert 40 kroner igjen. Har brukt over 3k på Fortnite, så skader ikke å donere litt her. Kan jeg bli mod? Ghost Dakotas, wow! Dessverre så er det ikke pay to be mod. Det var det på starten, faktisk. For da hadde jeg ikke noen mods. Men nå er det dessverre ikke slik. Men tusen takk for alle mengder med kronasjer som du donerte i dag. Det er helt sinnssykt. Men du får en gullstjerne i boka, helt ærlig. For et menneske. Gi Ghost Dakotas enda mer hype i chatten! Hva i flyeblader? Det er du som er flau før, og du etter bader. Det du ikke ser i speilet er... Det er den rareste donasjonen jeg noensinne har sett. Og jeg klarer ikke lesen engang. Jeg fikk dysleksi av lesen. Fikk Regis i dag. Grattis. Altså, det går bedre når du er ferdig med det. Jeg angler på at jeg ikke tok Regis. Ikke sant at jeg har bad tenner, men... Det er alltid bedre hvis du med Regis. Og da er det vel gratis også, hvis du tar det tidlig nok. Men nå er det jo skittdyrt hvis jeg skulle tatt regulering. Og jeg synes det er litt for sent også. Oh! Dette her er vinnerløpet. Dette her er vinnerløpet, folkens. Vi må bare finne en hagle, så er vi der. In before snipe. Hvem tror du vinner VM? Tyskland. I really think so. Streamer enda, det stemmer. Holdt på i 3 timer og 26 minutter. Jeg liker å ha litt lange streams nå. Oi. Oi, der var det en, ja. Hallo. Han sikkert får taglet han. Hvor ble det da? Der var det, ja. Mye materialer har du, hæ? Der ja, da var det tom. Ja, pump! Woo! Hvis jeg hadde dødd der, og du hadde chugg og rip. Det hadde vært så sinnssykt typisk at jeg hadde dødd der. Bare tar den her, ja. Sånn. Det kommer fotballskins. Jeg har hørt at Norge kommer. Og hvorfor skal Norge komme? Vi burde mye heller komme på skigreiene, men nei da. Vi skal komme på fotball-VM, som vi ikke er kvalifisert en gang. Det er masse mening. Brandula is trash.
Tusen takk for nok en donasjon. Dere er sinnssyke mennesker som donerer nå. Tusen hjertelig. Jeg har ikke ord. Den er veldig. Nja, jeg liker ikke den der. Nja. Jeg gjør sånn. Ok. Hvem satte opp det portet for til der, da? Randolis trash. Helt korrekt, Randolis trash. Det er ikke noen kister her, jo. Bad. Ok, nydelig. Nå har vi masse bra loot. Trenger en blå pump. En blå hunting rifle, og da er vi i boks. Bare drikke, må vi drikke den opp, jeg. Pumpen suger. Nja. Da kan vi si at begge haglene suger. Like greit. Han har lootet de her, ja. Alright. Tatt boksen nå, ja. Ikke alle gjør det. Respect. Hvor mange wins har du? Det står der oppe. To. Sau. Jeg suger. Slapp av, bro. Du er sikkert ikke så dårlig. Hvordan du lager strike? Hey! Tusen takk for donasjoner nok en gang. Jeg skal tryharde siste runde her nå, så jeg får ikke sett det før slutten. Men ja, boy, dulle. Setter pris på det. Husk det. Vi er innenfor cirka nå. Shmood. Når kommer Road to Glory inn, den er dessverre død. Du svarer meg aldri. Nei, det er helt korrekt. Og hvis du fortsetter å mase, så kommer du ikke til å få svar. Sånn er det bare. Jeg har ikke sjans. Hvis du tenker litt med huet, så skjønner du at jeg ikke har det. Wow. Nei, jeg gjør... Oi, hvor ble den? Der, ja. Jeg får ikke med meg begge skarene. Det skjer ikke. Mange wins har du totalt? Åh, det er over 100. Med, hvis du tar både squads og duos og solos med. Der, ja. Nydelig. Eksamen i morgen. Hvordan du lager strike? Masse lykke til. Tusen takk til alle som donerer. Det er gennene. Jeg skal gå gjennom alt etterpå. Før vi avslutter streamen. Hey. You guys are sick. Jeg tror jeg rekker å lute her også før stormen kommer inn. Det er nice. Erik Dahlen var i chatten. Sorry, men jeg kunne ikke bry meg mindre. Jeg så han spammer i sted, og jeg vil ikke gi oppmerksomhet til de som spammer for å få oppmerksomhet. Han er ung, jeg vet det. Så jeg gadde ikke reagere på det. Men det er ikke sånn man får abonnenter, folkens. Det er ikke sånn. Så derfor lot jeg ligge. Nei, den vil jeg ikke ha. Ellers takk. Boom, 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 boom. Boom. Når åpner Randull-butikken? Det er litt vanskelig å si, altså. Fordi jeg jobber med saken. Jeg har enda ikke fått på plass merch. Og, nei, jeg må snakke bare litt med manageren min angående. Men det er litt vanskelig å få hele kabalen til å gå opp. Iris, Iris, Iris. Bros! What?
Det er helt sinnssykt. Nå har vi fått tre skars. Chilleren! What do you mean? What do you mean? Åh, den kjesten her er lenge siden jeg luta. Åh, long time no see. Nydelig! Nå er vi stekket. Gi meg en blå hunting rifle, så er vi der. Og den ser jeg at du kan få kjøpt der også. Nydelig! Doo-doo. Oi, drop oil, wow! Vet du hva, da venter jeg litt. Eller hvor mye er det? Er det 300? Nei, da venter jeg. What do you mean? Jeg går opp på andre siden. Gjøyt! Wow! Slapp av! Er det noen her? Nå loot er borte. Nei, greit. What do you mean? Jeg liker ny smoking på dropset. Hele. Boom! Nei. Not my cup of tea. Da går vi bort og kjøper en. Hunting rifle. Er det enda et skjold, eller? Hva er det her? Ah, pistol, ja. Tørt! Bam! Brandula is trash. Folkens, helt ærlig! Spar på spennene deres, det er helt sinnssyke mener du donerer nå! Herregud, det er mye å gå gjennom etterpå, ass. Wow, tusen hjertelig! Nå den leser, jeg skal ikke være... Skal ikke være sånn. Men det er helt sykt å bare tenke gjennom hva du donerer. Fordi det er rimelig sinnssyke mengder her. Jeg har bra nok loot nå. Jeg trenger ikke loot mer. Da er vi heller full håpet når jeg kommer inn i endgame. Det er 14 igjen! Jeg bare loota hele gamet, ja. What do you mean? Rett forbi, ja. Ok. Bruk flytrap. Nei, elendig skin. Jeg har ikke kjøpt det engang, jeg. Brandula is trash. Nå er dere helt psyko her. Nå er dere helt gale. Det ene dropp der, jeg rekker det ikke. Llama! The first llama this stream! Yeah! Tenk, det tok oss 336 minutter å finne en llama. Sykt. Nå kommer det å bli snipet i bakhuget. Ammo, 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 ammo. Fikk jeg alt nå? Brandula is trash. People! Syke er dere. Syke. Hvis dere ikke har gjort det, husk gjerne å like streamen nå. Litt plugg på slutten, det er lov. Da hadde pappa Tulle blitt veldig glad. En kill er vi oppi nå. Nice. Det var ikke meningen å ha en så defensiv runde, altså. Det var det ikke. Ok, da kommer det ikke greit. Løper litt til. Funker det. Brandula is trash. Allah! Endelig lille action.
Åh! Du var såpass nærme du, ja. Hva er det han? Han kan bare nuke meg i trynet. Jeg hører han skal nuke meg. Ah! Det var dumt. Oh. Nei! Nå er det nok, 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 nå er det nok. Natta, natta, god natt, ja! La oss sette på noe behagelig musikk som vi kan lese opp donasjonene til. Calm music. Oh. Oh. Det er yoga-musikk. Og så er det gjør, sånn. At jeg blir snipet her, skiltid! Ok. Ragnhulle har donert masse! Kan vi få hype for Ragnhulle? Hey. Tusen takk for det. Tusen takk for det. Det er 10, 20, 30, 40, 50. 60, 70, 80, 80 kroner har donert, tusen hjertelig! Ghost Dakotas har også donert, kan jeg få litt god natt i chatten, må legge meg. God natt til deg, Ghost Dakotas! Og så har vi alltid der i når Rosenborg taper, Ragnhulle. Og han donerer 100. RIP. RIP. Det var slutten på streamen. Skal vi se, er det noen norske YouTuber som still streaming? Saglin streamer! Hopp over til Saglin bare. Saglin streamer FIFA, så nå har dere fått masse Fortnite. På tide å hoppe over til Saglin, som streamer World Cup Mode. Si hei fra meg, og kos dere med masse FIFA. Mitt navn har vært Ragnhulle, du har vært en sann legende, og vi ses i en annen stream eller video i morgen. Adios!